Men her ser vi da Tom Bedell, som er chipleader, spiller på 21.675.000. Pokerbohemen Bedell, som vi ikke har hatt hverken gleden eller, jeg vil si, æren av å ha på TV-bord før dette Norgesmesterskapet. Så blir det veldig spennende å følge mannen som reiser rundt i verden og spiller store, dyre turneringer mot de beste. Men her har vi Bedell. Her har vi også fått inn en ny skjetongvariant, eller en plakk som vi ofte kaller det. En stor firkantet skjetong. Og den vil jeg tippe er verdt 1 000 000 per stykke. Det har du nok helt rett i. Den er gjev også nyintrodusert i NM-sammenheng. Skal vi ta det kjapt også da, at den blå skjetongen er verdt 250 000, den hvite er verdt 100 000, og den røde er verdt 25 000. Ja, og første hånda, nå er de i gang, og det så ut som det ble skjenk til Trond Rande, som sitter der i CT4, gjorde en veldig god figur i går, snakket litt med han, og det, altså før spillestart i dag, og det, altså han bekreftet egentlig det som vi regnet med, at han følte han hadde veldig god kontroll, var mye involvert, tok alle de spottene han skulle ta. Og nå er det Tom Bedell som skal snakke først. Hånd 2 ser ned på S konges ut. Fin start det. Utvilsomt, potensielt fin start. Viktig å påpeke det, Kjetil, for selv om man har en veldig god starthånd i boken, så er det ikke alt man ender opp med beste hånd etter at de 5 kortene har kommet i bordet. Og Bedell åpner til 650 000, spiller altså 150 000, 300 000 med 300 000 i antes. Vi er fortsatt på samme nivå som de avsluttet på i går etter at Peder Øyre ble slått ut på 9. plass. Og se her, Kagru som ser ned på 2S. Ja, den er litt bedre da enn S-kongesuit som Tom Bedell har, så her tror jeg vi vil få se en stor pott helt fra starten av på finalbordet vårt. Kast til Tagru, og det er altså to av de aller største stackene som nå kommer til å klinsje, for dette her, det vet vi jo, det kan vi jo se, det er ingen av de som skal kaste seg, vi har også spillere bak her som potensielt kan involvere seg, men nå ser det ikke ut som at de har lyst til å gå i klinsj med disse to gigantene. En av oss to måtte ha fly hjemme. Trebet fra Kagru til 1,9 millioner. Kan ikke kaste med første hånd, da. Har du noe god hånd? Kan du please ask him why he's wasting my... You can't. Svarte faen, altså. Hjelp, hvor mye er det? How much is it? 1,900,000. Uff. I have to call. Og Bedell, han syner etter en liten tale, begynte tidlig. Disse tendensene så vi også i går. Han er jo en som er glad i speechplay. Han så rett og slett å verbalt prøve å plukke opp litt informasjon. Floppen kommer 6-3-8. Det er en kløver der for Bedell, men ikke så mye mer. Kagru 95% favoritt til å vinne den her. Bedell, han sjekker til Kagru. Det ligger 4.550.000 i midten. Fin flopp for et S-par dette her, så Kagru kommer nok til å fortsette å by. Ingen grunn til å bremse ennå. Det er jo lett for oss å se at han ikke skal bremse i det hele tatt. Men Kagru, det er jo ting som kort som kan dukke opp som gjør at han må revurdere litt, som kan være litt skumle. Og det er jo Kagru som har den minste stacken av disse to. Split pot, is explosive, especially. Kagru byr 1,5 millioner. Mamma mia, uff. Jeg er sikker på at vi må dele til slutt. Når Bedell sier at jeg er sikker på at vi må dele til slutt, så setter han jo Kagru på samme hånda, S-konge. Han tror at Kagru har S-konge.
Han syner 1,5 millioner, og dette her er en chippy pot. Vinner Kaggerud denne her, så vil han være chip-leader. Hvis Bedell vinner, hvilket han nå ikke har noen som helst mulighet til, så vil han ha hatt mer. Hørte Bedell sa det, at vi må dele for at vi har S-par begge to, men det er som du sier, Stig, kan hende at han inn i hodet sitt håper i hvert fall, kanskje, at de har lik hånd med S-konge. Bedell har sjekket, det kommer hjerter syv på turn, så sjekker Kaggerud bak. Og en dame på river. Bedell sitter der med S-høy nå. Den dama er jo da den tredje ruteren i bordet, som gjør det mulig for noen å ha flush. Vi ser jo at det ikke er tilfelle, men det er noe spillerne må ta med i regnestykket sitt nå. Så ikke noen tendenser hos Bedell i går. Han spilte jo mange hender. Det var ikke mange ganger han bløffet på river uten treff. Han var litt sånn i check-modus. Får vi se om han har andre planer i dag. Nei, han velger å sjekke, og da kan Kaggerud, han har to muligheter da. Han kan sjekke bak her for å være trygg. Det ligger drøyt 7,5 millioner i midten, og hvis han sjekker bak så risikerer han ikke mer jetonger. Men når han først får en så god hånd som Pocket S, så har man jo lyst på verdi. Men hvis han skulle by her, så åpner han jo døra for at Bedell kan gå over. Altså check-race, som det heter. Og det er jo alltid litt skummelt, spesielt med tanke på dynamikken her og stack-størrelsene. Finalebord i NM, sprang på premiestigen, det er mye å ta hensyn til. Men jeg tror nok at Kaggerud kommer til å legge inn et lite bud. Det blir 2 750 000 over til Bedell, som sitter med S-høy. Det lukter dame på lang, lang vei. Har jo ikke vært spesielt altså synevillig uten treff tidligere, Bedell. Men han kjenner jo godt til den dynamikken at noen ganger så må man syne med S-høy med tanke på hvordan hånda har gått. Ja, det er jo ikke nødvendigvis en dårlig spot for å syne med S-konge uten treff her da. Har du rett, så sender du et forferdelig sterkt signal til hele finalebordet. Urettferdig dette spillet, så kommer denne jævla ruten i S-par. Det var han ung. Enten damen par eller rute. Uff. Nei. Nei. Nei, men jeg gikk jo opp til 6,4 der. Ja. Vil du ha syn? Og han er litt mindre enn meg. Han gikk med S-konge, så kaller han Bedell med S-knekk, så kom det S-knekk til flott. Kaggerud velger å ikke svare. Nå er det mye suttring hos Bedell. Han har glemt alle de gangene som han satte andre i tilsvarende situasjoner tidligere. Banker i bordet. Og kaster. Så Kaggerud er den nye chip-leaderen etter en hånd som han har spilt på finalebordet, er opp på over 20 millioner. Bedell litt ned, men ingen grunn til å få panikk. Det er viktig å ta med seg også at Tom Bedell er en spiller med forferdelig mye erfaring. Han er faktisk på 9. plass i oversikten over nordmenn som har spilt inn mest penger på turneringspoker live. Og kommer rett fra en turneringsseier i Spania for litt mer enn en uke siden bare. Så han er både i form og en livsfarlig spiller å ha på et finalebord. Vi har jo spilleren som sitter i sete 3, Eirik Trontveit. Og han var jo kanskje den mest tålmodige gjennom hele gårsdagen, i hvert fall i de periodene som vi hadde han på TV-bord. Så ble han flyttet over på det andre bordet.
Og der var han tydeligvis litt mer aktiv. Jeg veldig spent på å se hvordan Trondtveit spiller i dag. Og det kan godt tenkes at han kommer til å sitte og vente ut de andre litt. Kaster dame knekk der fra cutoff. Nei, det gjør han ikke. Han skal spille. Og vi skal... Ja, vi har tatt en liten prat med Trondtveit i forkant av turneringen i dag. Hei, jeg heter Erik Trondtveit, 40 år, kommer fra Førde. Driver Circle K i Sogndal. Største pokermeritt vel fjerdeplass main event 2006. Ja, Trondtveit har spilt opp her med dameknekt. Har en fjerdeplass å forbedre potensielt. Blir trebettet av Rande på knappen her, som har 6-5 suit. Innersund, som sitter i lilleblind, har 22. Han kaster, og Bedell i storeblind med knekt 4. Han er borte. Tilbake til Trondtveit. Her viser jo Rande da at han har kommet for å spille. 6-5 suit er en veldig fin hånd å trebøtte på knappen, men tidlig på etter finalebord så er det nok mange som ville vært preget av stundens alvor og valgt å stå over. Trondtveit, som har 7,3 millioner bak, han kaster sitter fortsatt med 25 ganger storeblind. Vi tar en liten pause. Rande, han plukker ned sin første pott for dagen. Det blir garantert ikke den siste. Lykke til. Jeg ser på avis. Jeg ser på deg. Eirik Trondtveit er all in. Han løp rett inn i kongene til Robert Kaggerud her. Trenger en otter på river. Hvis ikke er han ute av turneringen. En treer betyr at vi mister Eirik Trondtveit ute på åttende plass. Og i det vi snakket om det, hvor tålmodig han var i går, så har han plutselig veldig dårlig timing her. Får med seg 11.325 euro for plasseringen. Ja, potensielt. Han gjorde jo ikke noe galt der. Kaggerud kan spille opp med hva som helst. Han så ned på åtteparet. Blindene hadde gått opp, og det hadde blitt dyrere å spille. Men Eirik Trondtveit er ute, og vi er 7 igjen.
blinde på 200.000, 400.000 nå, og Robert Einar Kaggerud spiller på 28 millioner 425 av de 105 millionene det totalt I spill. Jeg tror jeg skal gå bort og måle. Ja, jeg må si, Trondtveit, vi snakket jo om dette her I går, hvor han var så tålmodig, satt stille og rolig, og egentlig ikke risikerte så mye det vi så ham da. Og så tidlig så han rett og slett uheldig. Han hadde vel en plan, hadde tenkt å prøve å oppaggressiviteten litt, og det jo nettopp sånne spillere som Kaggerud som gjerne spiller opp med et bredt spekter av starthender som man kan gå mot, og valgte rett og slett å gjøre det på et tidspunkt hvor Kaggerud våknet opp med et monster. Rett og slett uflaks med timingen der. Det ikke så mye annet å si enn det. Tipper at Trond Rande fornøyd med hvordan det der foregikk, for han hadde S-dame suit I den hånda og ville potensielt, nå I gang. Apropos S-dame, Kjetil, se her. Ja, Tom Bedell, han sitter på knappen med S-dame, og da må det spilles. 1 million og 25.000 fra Bedell. En brikke. Og en chip. Du I front. Får kast. Du leder, men det faen ikke med mye. Ja, Tom Bedell jo en karakter. Her har vi troféen. Og her har vi tøflene, og så det også denne klokken da, til en verdi av mer enn 100 000 kroner som vinneren får med seg fra urmaker Kristensen. Og jeg vil jo si, vi har jo snakket om det tidligere, dette her at vi kanskje potensielt kunne introdusere klokke som et slags bracelet I NM. Og når vi sier bracelet, Kjetil... Ja, da tenker vi på det som vinnerne av VM I poker får. Det en tradisjon som har vært helt tilbake til 70-tallet, at alle verdensmesterne I poker får et armbånd som et bevis på titelen. Det kan vi også skyte kjapt inn, at den som vinner her, I tillegg til alt det andre, så får han også en tur til VM I poker I Las Vegas for å spille der. Even Evensen som åpner knappen med to knekter. Går til 975.000. Jeg må inn og si at han heter fortsatt Raimond. Nei, jeg beklager det. Raimond, det samme som jeg gjorde I går. Jeg kjenner jo begge to fryktelig godt, og det fort gjort at det blir litt forvirring inn I hodet mitt der. Men Raimond Evensen, helt korrekt, han spiller opp knappen og får kast fra blinde bak. Nesten mulig. Meget habil innvendig spiller, og meget habil pokerspiller, som han har bevist gjentatte ganger. Det en gjenganger, det der at de som har prestert på høyt nivå I andre ting tidligere, de gjør det ofte veldig godt I poker også. Tar med seg rette innstillingen og mindsetet, eller hva man skal kalle det. Bygger på litt, da, men jo... Den som, noe spesielt med tanke på at blindene har gått opp, så jo Raimond Evensen den nest minste stacken på bordet. Rande sitter jo veldig komfortabelt med 18,9 millioner, ser ned på konge 10 suit. Det nok en hånd han hadde veldig lyst til å spille, men som første mann som snakker før flop, så han mange spillere bak seg. Blant andre, Per Frode Innersund, som ser ned på S3. Nå spiller vi oss syvveis etter at vi mistet Erik Trondtveit. Innersund skal spille sin første hånd på finalebordet, åpner til 950.000. Og rundt til Sagstuen som sitter på knappen og ser ned på to damer. To ganger Norges mester, begge gangene I potlimit Omaha. Nå sitter han på finalebordet I main event. Vi har snakket om Nordlim med Texas Hold'em. Ganske like stacker på disse to. Sagstuen litt mer.
her kommer det to brikker og ja, det blir 2-5-25 fra sagstuen. Kagru kaster, Ulvin kaster Storeblind tilbake til Innesjøen. Så sent I går kveld at han nok hadde merket at det hadde vært fire lange dager med poker. Håper at Innesjøen har fått seg en god natts søvn. Det tror jeg han trengte. Virket I går, sent I går kveld som at han egentlig var litt sånn, nå vil jeg på en måte bli ferdig med dagen. Hadde et par spill hvor han risikerte turneringslivet sitt, men det gikk jo bra. Det kunne potensielt gått veldig galt. Det kan det her også, hvis Innesjøen kommer til å spille hånda videre. De har jo veldig like stacker, disse to, så om det blir skikkelig fyrverkeri, så kan det være over for en av de. I praksis I hvert fall. En av de vil jo sitte igjen med litt rann. Men det langt dit. Fortsatt S3 Innesjøen. Smilet satt løst da vi hadde han på TV-bord tidlig på dag 4. Latteren satt løst. Satt litt mer rakrygget. Og her kommer smilet igjen. Ja, han velger å slippe der Innesjøen. Endre Sagstuen tar ned sin første på finalebordet. Bygger stack som han har gjort så mange ganger før. Utvilsomt en av favorittene på dette finalebordet. Men dem det mange av. Vi har vært veldig heldige med dette finalebordet med tanke på både ferdigheter og meritter. Ikke minst da forskjellige spilletyper. Og Innesjøen jo kanskje den som spiller mest ukonvensjonelt, og det kan være litt vanskelig for mange av de andre, Kjetil. Ja, det jo litt sånn at du vil jo gjerne forstå litt hva de andre spillerne driver med, og når de du spiller mot har en litt annen stil enn det du vant med, så blir det plundret å manøvrere i pottene mot de. Det ikke så lett å lese, og det tar gjerne litt tid å på en måte pønske ut tendensene, hva de gjør med hvilke hender. Snakker ikke alltid samme språk. Det vi ser, Raymond Evensen har åpnet med to knekter. Rande har S3. Skal forsvare I storblind potensielt da. Et S I storblind mer enn godt nok det til å forsvare og se en flopp. Syner 975.000, 2.550.000 I midten. Dame, fire dame. Parer et bord, Rande tjekker. Evensen har par på hånda, sitter nå med to par. Kan nok potensielt bekymre seg litt for at Rande har en dame, men skal se bedre her og gjør også det. 700.000. Rande sitter med S-høy og tenker at parret bord, det bør jo være greit for S-høy. Dessuten, hvis jeg syner her, så kan det virke litt skummelt for Evensen. Da blir det også et syn. Femmer på turn gir Rande et hulldrag til strid. Ja, han vil få fem på rad da, som en strid, hvis det kommer en toer på det siste felleskortet. Så skal han by I front. 1.100.000. Og Evensen har 4,7 millioner bak. Det ligger drøyt 5 millioner I midten. Her sier jo Rande fra til Evensen da, at hvis du skal fortsette I hånda, så må du være forberedt på å spille for alle skjetongene dine på river. Raymond Evensen. Liten vareopptelling her. Og så syner han. Virker jo veldig sterkt når han syner for Rande. Så det blir spennende å se hvis Rande ikke treffer her, om han velger å gi opp eller om han bløffer videre. Da kommer det en konge. Det jo skummelt kort egentlig for begge. Det ser vi.
Og det Rande som jeg tror hans, det han gjør kommer til å avgjøre den hånda, for jeg lurer på om Evensen klarer å syne hvis Rande setter Evensen all in. Tror jeg kan bli vanskelig. Ja, enda et overkort til knektene til Evensen da. Det jo ikke noe hyggelig syn for hans del. Nei, og hvis Rande sjekker, så vet vi jo da at Evensen kommer til å vinne, så spørsmålet om han velger å sjekke bak, bare for det helt sikker, eller om han prøver å gå for verdi. Der kommer sjekken fra Rande. Ja, jeg tipper det kommer en sjekk bak her. Det ikke noe vits å risikere turneringslivet sitt her. Og Evensen sjekker bak, som du forutså, og plukker en veldig fin pott, og spiller nå på 9,8 millioner. Ja, jeg heter Raymond Evensen. Jeg kommer fra Romerike. Til daglig jobber jeg med entreprenørfirma, pusser opp bad og leiligheter. Min største pokerminne var vel femteplass her i Dublin i 2018. Ja, femteplass i 2018, og nå sitter han mer komfortabelt enn det han gjorde for bare noen minutter siden. Jeg hørte jo Sverre si det i forkant av sendingen at hvis Raymond Evensen får skjetonger, så trodde Sverre at han kom til å kunne hevde seg også i år. Og nå har han jo gjort nettopp det. Fin start det. Alltid deilig å få inn litt skjetonger i den første potten du involverer deg skikkelig i på et finalebord. Hva skjer med kortsnittet her da? Nå det Bedell sin tur til å se ned på to konger. Det helt tydelig at dealeren har planer om å gi oss god underholdning. Og det sier jeg med en veldig spøkefull tone, for dealeren kan selvfølgelig ikke påvirke hva han deler ut. Bedell åpner til 1 million og 25.000. Kastes raskt rundt til Ulvin på knappen. Han slipper. Randi i Lilleblind har konge 3 suit. Han kaster, og da det Innersund i Storeblind som ser ned på knekk 10 suit. Høyst spillbar hånd. Får rabatt. Trenger å legge inn 625 000 for å syne, for hadde allerede 400 000 inne i Storeblind. Og syner raskt også. Floppen 4, knekk til 6. Dette potensielt trøbbel for Innersund, for han flopper toppar. Bedell har overpar. Check fra Innersund. Og byr pittelite her. Ja, pittelite og pittelite, 750 000. Ikke veldig lite da, men han downbet jo, som vi sier. Og her skal Innersund gå over. Jeg har så lyst til å dra hjem nå. Hvor mye har vi igjen? Jeg skal hjem nå, uansett. Hjelp! Faen, jeg taper jo best. Bedell som spurte Innersund hvor mye han hadde igjen. Innersund ville ikke svare. Han bare løftet opp armene sine og viste fram stacken, slik at Bedell selv må telle over. Prøve å pønske det ut. Dette Innersund sin skjetonger. Han ikke noe pliktig til å opplyse om hvor mye han har. Bedell har ikke noe rett til å få en nøyaktig chip count. Syter litt og syner med beste hånda. Det ligger på litt grann til. Gjør så godt han kan for å villede her nå, Tom Bedell. Vær snill gutt. Dame på turn. Bedell har fortsatt beste hånd. Ikke noe hjelp til Innersund, men kanskje hjelp i at det et overkort, og så går han all in. Og Bedell syner, og dette en gigantpott for turneringslivet til Innersund. Han har 5 outs, han trenger en knekt eller en tier på river. Hvis ikke han faktisk ute. Over 25 millioner i denne potten da, så den som vinner vil være chip leader vel? Og så kommer det tier for Innersund! Out of my life. Per Frode Innersund chipleader i turneringen. Tom Bedell nede på 6,1 millioner. Oi, oi, oi. Og se på reaksjonene hos Innersund her. Jo da, gjør det.
Hei, jeg heter Per Ingersund. Jeg jobber på Verdal Kabel TV som montør. Jeg fra Verdalen og har beste merittene og vil hjelpe Masters. Ja, nå, dette er som å vinne i lotto, Kjetil, når du vinner en så stor pott tidlig på finaledagen i main event. Var ett kort fra å måtte gå hjem der, Innersund. Men klarer å treffe da og ender med å doble opp og ta ledelsen i turneringen i stedet. Snakk om å snu i døra. 1, 2, 3, 4, 5, I can't be... Ah, it's two in each of those, so yeah. Og Tom Bedell da nede på drøyt 6 millioner. Han har 15 ganger storblind. 6, 8. Etter å ha kommet inn som chip-leader for... Ja, det er jo ikke mer enn en halvtimmes tid siden. Så har han nå den minste stacken på bordet. 1, 2, 3, 7, 8, 9. Her telles det opp da, for at alt skal bli korrekt. Ja, nå var jeg litt rask for Tor Andreas Ulvin, som er den minste stacken med sine snaut 400 000. Jeg var også litt rask, for Innersund er ikke chipleader. Det er jo Robert Einar Kaggerud, det som vi ser her, med 27 425 000. Ja, det, men uansett, det er ganske jevnt mellom Kaggerud og Innersund. Det er plutselig 2 millioner i hver av disse, kan det stemme. Så rik fortsatt. Ja, da er Tom Bedell verbal igjen og hjelper til med å telle opp, men nå tror jeg de har fått ordnet på det. Det tar litt tid, for det er bare en gigantpott. Men nå er jeg i hvert fall pitteliten blind. Men, legg merke til dette her. Altså, vi har jo hørt det flere ganger allerede i dag. Kommer sikkert til å høre det enda flere ganger utover dagen, men Tom Bedell som satt og sutra litt og klagde litt når han hadde beste hånda før de hadde kommet til showdown, og det var litt sånn, ja, hva skal jeg si, skulle virke misfornøyd, og var litt sånn skuespill der. Nå, etter at han har tapt denne gigantpotten, så er han jo egentlig i perlehumør, og han sitter og smiler og fleiper, og det er ikke noe syting og klaging da. Raymond Evensen ser ned på 2-tiere. Skulle nesten tro at Tom Bedell snakker sant der, at han har lyst til å reise hjem. At han nå ser utgangen og kommer i bedre humør. Vi vet jo at det ikke er tilfelle, men det høres sånn ut på alt han sier. Raymond Evensen åpner til 1 million. Kast rundt til Ulvin i cutoff. Har litt tid på seg til å finne en hånd som han kan gå med, men han er jo, ja, det er jo nettopp det han må snart nå. Han må finne en hånd og få det på. Helst før han kommer inn i blinden igjen, for han er under 10 ganger storblind. Kan selvfølgelig la blindene gå gjennom seg hvis man begynner å tenke litt på ICM og sånn, men han har fortsatt den minste stacken da. Innersund i lilleblind, kongeknekt. Ja, sånn blir jeg kan gå all in, jeg vet jeg vinner. Per Frode, det er... Nei, han er klart å motstå fristelsen der. Tok en liten titt på Bedell, og det er ganske smart, for Bedell sitter i storeblind bak her. Så hvis han hadde synt den millionen som Evensen har lagt inn, så kunne han ikke være sikker på at Bedell, som jo har 15 ganger storeblind, litt mindre nå da, i og med at han allerede har lagt inn storeblind og ante i denne hånda. At ikke Bedell da kan gå over. Vi ser jo at Bedell vil jo ikke gjort det. Nå sitter han og vurderer om han skal syne Evensen. Jeg skal ikke gå inn, det kan jeg love. Men skal du syne, Tom Bedell? Det kan potensielt ta litt tid, for Tom Bedell. Hva blir det? Blir det syn eller blir det kast? Det blir kast. Evensen opp på mer enn 10 millioner. Plukker jo opp
skape en million bare ved å stjele. Nå stjal han jo ikke blind, men han fikk kaster av de andre. Hadde en høyspillbar hånd, men det verdt å bite seg merke det også. Det begynner å bli ganske høye blinder nå, og høyere skal de bli. De vil øke jevnt og trutt gjennom hele dagen i dag. Det jo sånn turneringspoker fungerer, at de øker for å tvinge spillerne til å involvere seg i potter og skaffe seg flere sjetonger. Jeg gikk ikke vold inn med S-kong i kløver heller, så... Ja, nå det altså tre hender Tor Andreas Ulvin har på seg til å finne et eller annet. Hvis ikke, så må han inn i storeblind, og da må han ut med Anten også. Ja, det begynner å bli et godt tidspunkt for Ulvin å plukke opp en hånd han kan gå med nå. Dette er jo også noe alle spillerne ved bordet her er klar over, at Ulvin kommer til å ta denne sjansen så fort han får den, så fort han får noe spillbart. Når de da skal åpne potensielt, så må de ta hensyn til det, og det var nok det Endre Sagstuen satt og tenkte litt på. Og får Ulvin muligheten med knekt 6, det var ikke noe... Jeg får si det var nesten godt at han ikke gjorde det for hans del, for Ande har S-knekt i cutoff og hadde Ulvin dominert. Han kan trygt åpne nå, for Ulvin har kastet. Dessuten så har han noen veldig god starthånd. Innersjøen på knappen. Fem bak. Jeg? Ja, eksakt fem. Ja, pluss dette her da. Han kaster. Bedell har 5-3 i lilleblind. Han er borte. Evensen kaster 9-2 i storeblind race and take it for Rande. Så her, som du sa da, det ligger en million i potten før noen har gjort noe som helst. Så det som skjer her da, at han høyner opp og får alle de andre til å kaste seg, det er helt greit det. Ja, du løper ikke noe risiko, og det er ikke så ofte man treffer noe i bordet, selv om man har en hånd som S-knekt, S-dame, S-konge. Det er gjennomsnittlig en av tre ganger, så flopper du et par, og hva gjør du de to andre gangene? Jo, da må du manøvrere, og potensielt så kan det være oppe mot noen som har floppet noe. Så det er veldig viktig å plukke ned blinder og anter uten risiko. Det er spesielt da med tanke på at dette er sent i en turnering. Gjør du det en gang per runde, så vedlikeholder du stacken din. Gjør du det to ganger per runde, så bygger du. Så frem til vi ikke involverer deg i andre hender. Nå er det innersjøen sin tur til å få S-knekt. Han skal åpne, second chippy, går til 850 000. Bedell på knappen, har dame 8. Så er det jo sånn da, at når det ligger 1 million i potten, og du kan høyne til 850 000, så om du må kaste til 3-bet annen hver gang, så vil du fortsatt tjene penger. Ja da. Og igjen, raise and take it for Innersund. Nå haster det veldig for... Tor Andreas Ulvin. Dette er vel siste hånda før han skal inn i storeblind, og her har vi mannen. Begynner å haste snaut 10 ganger storeblind. Ja, han kan kaste seg gjennom denne runden nå, men da begynner det virkelig å bli på tide å finne noe neste runde. Men her tenker jeg vi kanskje får se han spille. Ja, for han ser ned på pocket 5, han må gjennom hele bordet her, men han gjør det før han selv skal inn i storeblind. Det var en hånd som dette, selvfølgelig han hadde håpet på bedre, som han ventet på. Her får han muligheten, har fortsatt det vi kaller fold equity da. Kort forklart at han har nok sjetonger til at for eksempel spilleren i storeblind ikke må syne av rent matematiske årsaker. Så Bedell med to damer,
Og da det de to minste stekkene som kommer til å klinsje her. Han går all in. Vi har fortsatt spillere bak. Evensen kaster. Sagstuen kaster og Kaggru kaster. For turneringslivet til Tor Andreas Ulvin. Det han som har det minste stekken. Hvis Bedell taper denne her, så vil jo han ha bøss igjen. Men som vi ser, Bedell 81% favoritt til å vinne. Ulvin trenger hjelp. Jeg har ikke råd til å tape flere potter nå, du klar over det. Ikke jeg, nei. Nei, det blir det da. Her kommer floppen. 3-10-6. Ingen umiddelbar hjelp til Ulvin. Ingen av spillerne har hjerter da, så det femmer som det Ulvin ser etter. Kommer det toer, gir han flere outs. Nå det firer eller toer. Firer for strid, femmer for set. Dame, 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 dame. Please give me a queen. Trenger ikke det, Bedell. Har beste hånda. Det seks kort som kan slå ham. Men dessverre så mister vi Tor Andreas Ulvin ute på en syvende plass og får 14.005 €. Veldig synd at vi ikke fikk se Ulvin spille med stack i dag. Vi hadde jo et tidspunkt i går hvor han hadde stack, men i går sent så fikk han ikke noe særlig rom for spill. Gjorde ingenting galt der. Tom Bedell oppe på nesten 10 millioner igjen, og vi tar en liten pause.
etter den hånda så må dealer sjekke den kortstokken, for jeg lurer på hvor mange konger det faktisk der. Det var Raymond Evensen som plukket opp kongene denne gang, og det ikke første gang i dag. Han åpner til 1 million, Sagstuen har synt med ST suit, Rande syner med pocket 7, Innersund sitter i storeblind og får en veldig god pris nå, Kjetil. Han gjør det. Han har jo ikke verdens beste hånd som vi ser, men det ligger 3,8 millioner i potten, og han må ut med 600 000 til for å være med. Og da er det egentlig hvilke to kort som helst, spesielt med tanke på den store stacken han har, og at det er andre store stacker, blant annet Sagstuen, som er involvert. Rande har jo også mye skjetonger. Dette her potensielt kunne vært en drømmespott for Innersund, som flopper åpent striddrag. Floppen kommer damehøy, 5-4 dame. Evensen er fortsatt best med kongene sine. Overpar til flopp. Dere som kan telle til fem nå, kan jo tenke dere selv hva som skjer hvis vi får en syver på tørn. Da vil Innersund få strid samtidig som Rande får tre like. Da blir det en kjempeklirs i så tilfelle, men vi får ikke foregripe begivenheten her. Innersund har sjekket. Det er Raymond Evensen som spilte opp før flopp sin tur. Det er jo ikke noe drømmesituasjon for han å få med seg tre spillere. Men ligger inn i C-bet her, da skal vi kanskje renske litt opp i feltet. Byr 1,5 millioner. Sagstuen, han hadde bakdør, flush-muligheter, rønner strid. Han har vel kastet så sånn ut på kroppen, selv om vi ikke så kortene. Der får vi den bekreftelsen. Da var det tre. Nå er det Rande som sitter og tenker. Det er ett overkort til mitt pocketpar. Jeg kan ha beste hånda her. Velger å gi respekt for Evensen, og nå er jeg spent på hva Innersund finner på med det åpne striddraget sitt. Disiplinert kast av syveparet der. Han så jo det at det var mange spillere i potten, og at en av de syverne han ute etter ville vært i spar, som da ikke ville vært så trygg siden han da kunne vært opp mot en flush. Så jeg synes det helt greit å kutte risikoen der og kaste seg. Og Innersund. Han syner 1,5 millioner, da er det 7,4 i midten. Evensen har 7,3 bak. Så kommer det en tier. Ikke det Innersund håpet på å treffe. Tenker Evensen synes at det kortet der er ganske ålreit, for det fyller ingen drag her. Det var jo både flush og striddrag i flopp. Sånn sett et trygt kort. Evensen vet jo at Innersund, han kan jo ha hva som helst på hånda da, i og med at han kom inn i denne potten såpass billig som siste mann. Og så får Evensen det på. Og Innersund blir tvunget til å kaste, faller ikke for fristelsen der. Og Evensen er oppe på nesten 15 millioner, har fått en veldig god start på dette finalebordet. Han startet jo med 6,4, og nå er han helt oppi der i toppen og har rom for spill. Og for nye seere så er vi altså seks spillere igjen. Det var Eirik Trontveit som var førstemann ut. Han røk ut på åttendeplass, og Simon tok en liten prat med Eirik etter at han røk. Yes, Eirik Trontveit. Etter ca. 20 minutter ved finalebordet så plukker du opp par i åtte. Velger å skyve. Fortell om vurderingen. Nei, jeg hadde Kagerud UTG, han plusset min race, og tenker at Kagerud er aktiv spiller, og jeg sitter på rundt 7 millioner, og han kan ha en masse hender der, så jeg håper jo han legger, eller at åtteparet kan stå hvis vi... Men han hadde kongepar, og da var ikke det så store muligheter. Men her du står nå, tenker vel likevel at dette var en spot du måtte ta, eller hvordan ser du på det, hvis du skal være etterpåklok? Etterpåklok, så skulle jeg vel kanskje kaste, men nei, jeg følte jeg måtte prøve å sette meg ned for å prøve å vinne turneringen, og da må en ta noen spot. Så, ja. Hele opplevelsen her i Dublin sett under ett, hvordan har den vært for deg? Du, det har vært fantastisk. Vi var 10 stykker i reisefølge fra Førde og koset oss en hel veke nå. Hadde fly hjem i dag tidlig i grunn. Det må bli i morgen eller over i morgen. Men utrolig kjekt og ja, veldig bra. Og nå får du også med deg en pen sum hjem. Jeg vet at du er forlovet og du skal gifte deg. Er de pengene nå automatisk øremerket giftemålet, eller får du unnet deg noe du også?
Vi får prøve å ta en liten fordeling der, ja. Så det blir... Vi får putte inn litt ekstra. Hyggelig å snakke med deg. Lykke til videre. Ja, han skal nyte øyeblikket, for selv om han ryker ut på en åttendeplass og er skuffet, så er det som de snakket om. Det er en del premiepenger, og det er ikke så verst å få med seg drøyt 100 000 norske kroner for 4 dagers jobb. Ikke alle som er forunt det. Og så er det noe man kan være veldig stolt av i etterkant, å tråkle seg gjennom et felt på 1050 spillere, og er jo ofte slik at man må bare ta den riktige spotten, som vi sier, Kjetil, når man kommer til dette stadiet her. Man må ta de mulighetene som oppstår, for det er ikke så mange nødvendigvis som oppstår i løpet av et finalebord, og gjorde jo også det, Trond Tveit. Og da er det noen ganger at man løper rett inn i monsterhender. Du kan ikke styre hva de andre spillerne har på kortet. Det du kan er å passe på å sette deg selv i en best mulig situasjon. Og jeg synes ikke han gjorde noe gærent der. Han hadde bare litt uflaks med å møte en så sterk hånd. Robert Kagerud har spilt opp med kongeknekt. Kast til Raymond Evensen i Storeblind som ser ned på S10. Her får vi en aldri så liten kontra. 3 better til 1,6 millioner, Evensen. Litt spent på hvordan Kagerud ser på dette her. Det har blitt veldig uvanlig det å slå tilbake med 3 bets fra Storeblind. Da er det vel en tendens til at de aller fleste velger å syne, så dette er et signal om at han er veldig mye sterkere enn S10 her, Evensen. Kagerud, han syner. Kagerud kan jo ikke kaste seg heller for en enkel høyning når han sitter i posisjon. Floppen 5-10-4 topper, toppkicker hos Evensen. Nå er det naturlig at han kan by her, siden han overtok initiativet ved å trebette Kagerud. Kagerud med 2 overkort. 3,8 millioner i midten, og budet fra Evensen er på 1 million. Lite bud her da. Det kan selvfølgelig få Kagerud til å bli i potten, men jeg mistenker her at Kagerud ikke liker situasjonen helt, da, fordi det at Evensen byr videre med selvtillit nå som han har toppar og toppkicker, det bygger jo videre opp under den historien han begynte på før floppen. Kagerud syner. Men jeg tror du kan være inne på noe, at han potensielt leser Evensen som kanskje sterkere enn det Evensen er, selv om han er veldig sterk her nå med 2 par på paret bord. Når den 4-eren parer, så er jo det et fint kort for Evensen, og så da er det alle grunner til å fortsette å by. Så jeg tipper den hånda her avsluttes nå på tørn. Litt avhengig av budstørrelsen, selvfølgelig. Ja, skal vi se om han går litt tyngre her nå. Det ser ut som at han gjør. Han byr 2,5 millioner. Og det er nok til å få Kagerud til å kaste. Ja, Evensen har fått sjetonger og satt jo i lange perioder i går på en sånn litt sånn midtstack hvor han måtte trå litt varsomt. Og det er klart, nå har han sjetonger til å spille poker, så jeg tror ikke Kagerud har sett så mye av det spillet som Evensen har i kroppen. Så er det dette med budstørrelsen, det har forandret seg veldig. Dette her med C-bet-størrelse som vi så, han bydde jo ut veldig lite sammenlignet med hva som lå i midten da han bydde på flop. Fordelen da er jo at i motsetning til før, man gjerne bydde halv pott, og så fortsatte man med bud på halv pott. Her, når han byr så lite, så kan han legge mer tyngde på turn, hvor det på en måte virkelig kan bli vanskelig for motspiller, og hvis du da likevel byr sånn som han gjorde da, var det jo halvpott omtrent som han bydde på tørn, altså likevel vil han spart sjetonger hvis han i motsetning da hadde gått halvpott, så her er det noe å plukke opp, og så er det noen gang kan det sånn lite bud være nok til å få motspiller til å kaste også, hvis du ikke sitter med noe som helst og bare gjør det som et rent C-bet for å få motspillere til å kaste. Så det er mange fordeler med sizingen
som Evensen ga oss et eksempel på der, og så det selvfølgelig det vil være variasjoner da, i størrelsene. Nå Evensen har fått blod på tann fra Lilleblind denne gang riktig nok på Sagstuen sin store blind, begge med et S på hånda. Sagstuen sitter, eller sin kicker jo høyere, samtidig som at han har sut på S-et sitt. Skal vi se hva Sagstuen velger å gjøre når jeg spent. Altså, hvis han bare syner her, så skjuler han jo håndstyrken sin lite grann. Det det han velger å gjøre. Det ikke så sannsynlig at han har et S. Nei, for her vil jo Sagstuen syne med de aller fleste ender, så å ha en såpass god hånd som S8 suit, det fint for Sagstuen det, å kunne skjule det litt. Ingen av spillerne treffer, konge 3-3 i flopp. Evensen snakker først. Det jo også en flopp som inneholder et par, så det gjør det mindre sannsynlig at motspiller har truffet og forbedret seg, så S-høy kan i veldig mange tilfeller fortsatt være bra. Det jo bra her, men som vi ser så har begge S-høy, så da det kickeren eller sidekortet da, som skiller. Evensen byr 800 000, Sagstuen syner, og Bedell han snakker spansk. Aquí me están pelando, eh? Ah. Llevaba dos damas. Turn er en treer. Y los reyes contra su jota también. Da ser vi det at begge spillerne står med 7% sannsynlighet for å vinne potten. Da. Det må komme en toer eller åtter for at det skal skje. Hvis ikke så vil de vel dele. Hvordan sier man, nå må du være stille. Det noen som spiller en viktig hånd her på spansk, Kjetil. Hysj. Ja, ja. Evensen byr igjen 1,5 millioner. Det fungerte bra det, Kjetil. Ja, det gjorde det. Vrient for Sagstuen. Altså, Evensen han representerer jo nå enten at han har et par på hånda eller treff på kongen. Ja, Sagstuen vet jo det at om så skulle være tilfelle, da, så har han fortsatt mulighet til å vinne om han treffer et S. Men jeg tror han veldig ofte tenker at det her vil jeg få tilbake skjetonger om vi kommer til showdown. Ja, han syner 1,5 millioner. Dette har vi sett mange ganger i potlimit Omaha fra Sagstuen før, at han vet som regel, han er god til å pønske ut hvor han står i hånda. Nir på tørn. Nå begynner det å bli skummelt for Evensens del, for hvis han byr å bli høyna her da, i et tenkt scenario, så skjønner han jo det at da må han kaste seg. Så det vel ofte et sjekk fra Evensen her. Der kommer sjekken. Nå det fordel Sagstuen. Han sjekker bak, og da blir det ikke så voldsomt spennende. De kommer til å dele denne potten. Det er bra. Så mens Evensen og Sagstuen deler en pott, benytter vi anledningen til å ta en liten pause. Det seks spillere igjen i main event her i Dublin. Raymond Evensen har åpnet pocket knekter, fått syn av Endre Sagstuen med konge dame suit. Nå det Rande som sitter og tenker i Lilleblind. Han har knekt 10 suit. Kortsnittet det fortsetter. Det har vært noen situasjoner hvor det har smelt ordentlig allerede etter en drøy time i dag. Da ble det kast fra Rande. Innersund har S9 i store blind. Floppen kommer damehøy, Sagstuen som treffer toppar og har nå beste hånda. Innersund sjekker. En faktor vi må ta med her også jo at det meste har gått Evensens vei når han har involvert seg i dag, så han byr med selvtillit. 800 000. Sagstuen med toppar skal jo ingen vei. Spørsmålet bare hva veien videre.
Han velger å syne. Innersund med Esøy. Han titter ned og dobbeltsjekker en gang til før han finner kastet. Ja, det er mange fordeler for Sagstuen her. Den mest opplagte er at han sitter med beste hånda med toppar på floppen, men han har jo også posisjon. Nå plukker Evensen opp et flush-drag på turn når det kommer kløve tre. Kan tenkes at han velger å gå i check-syn-modus, men samtidig, hvis han fyrer igjen, han vet jo ikke hva Sagstuen har, så det er jo enklere for oss å sitte og se dette her, og jeg tror ved å by i front her, så kan han jo på en måte bestemme hvor mye penger som skal inn her. Byr 1,3 millioner. Og det er jo litt skummelt for Sagstuen at han fortsetter her nå, Evensen. Jeg vil bare påpeke at jeg sier ikke at sjekksynlinjen der er korrekt. Altså, det er mange som misforstår meg litt grann når jeg snakker om sånne ting, men det er jo de forskjellige mulighetene å snakke om hva som er alternativene. Så det er derfor jeg nevner det. Og Sagstuen syner. Og så kommer det kløver i bånd for Evensen. Det ligger fire til flush i bordet. Sagstuen har jo ikke kløver, og er nok litt grann irritert over kløver 7. Evensen vet jo ikke at han er best her, for Sagstuen, det finnes jo faktisk tre kløver som er høyere enn Evensen sin kløver i stokken. Og han sjekker. Evensen var ikke spesielt redd for Sagstuen på tørn da, med tanke på... Der går det check, check. Ja, det gjør det. Og den går til Evensen. Er litt uheldig, Sagstuen. Se på all den kløveren som er i bordet der. Men samtidig, Evensen, det er feil å si at han er heldig, for tingen er at Evensen, han hadde jo beste hånda før flopp, og han spiller jo som han skal spille. Så for Sagstuen sin del, så dreier jo dette her seg egentlig litt om å unngå uflaks, og der var han litt uheldig, og det er ofte sånn det er for pokerspillere. Det dreier seg ikke like mye om å ha flaks som å unngå uflaks. Det er sånn jeg tenker også. De som er forferdelig gode, de skaffer seg sjetonger ved å spille bedre enn de andre, men de er absolutt nødt til å unngå de situasjonene man ikke kommer seg unna, hvor man har dårligst hånd. Blinder opp, spiller 250.000, 500.000, med 500.000 i ante. Og anten, den er det big blind som legger inn. Det betyr at spilleren som sitter i storeblind må ut med 1 million nå. Det er en tvungen innsats som går på rundgang på bordet. Sagstuen har kastet Robert Kaggru. Han får nå muligheten. Vi vet enda ikke hva han har på hånda. Grafikken som henger litt der. Ja, dame 7 sud, åpner til 1 million. Rande har S6 ut på knappen. Og han slipper den. Fortsetter den noe konservative linja, sier Rande, og det er godt forståelig det. Jeg tror at han har sett seg ut noen andre som han skal angripe, og jeg tror det er den første spilleren som han har på, eller til venstre, og så er det jo, Bedell er jo ikke så farlig som han var da han hadde gigantstack. Og Innersund kaster, Bedell ser ned på konge 4, begynner å bli tynt i stacken der nå, er jo nede på 12 ganger storeblind. Viser opp kongen og kaster. Raise and take it for Kaggru, 27,1 millioner. Kan ta en liten repetisjon på hva alle disse plastbitene de har foran seg er verdt for nye seere, for spesielt denne firkanta brikka da, eller plakken, eller hva man skal si. Ja, den får litt oppmerksomhet kanskje? Den får litt oppmerksomhet, for den er forferdelig sjelden vi ser, og det har vel aldri gjort i NM-sammenheng før. Og den er akkurat som de andre sjetongene, det er en sjetong, bare at han er litt utradisjonelt utformet, men den er verdt 1 million. Og er da den som har høyest verdi, så er det de blå sjetongene som har vært 250.000. De hvite sjetongene har vært 100.000, og de røde har vært 25.000. Kaster Rande i cutoff. 9-7, han er borte. Innersund på knappen med dame 9. Han kaster. Bedelli Lilleblind med 6,9 millioner mot Raymond Evensen sin storeblind.
han slipper. Er det noen av dere som har prøvd? Ja, Evensen, han har... Ja, Sverre fikk faktisk rett i det han sa. Evensen med skjetonger blir farlig. Nå fikk han riktig nok skjenk i denne hånda. Robert Kaggerud visste vi jo kom til å styre det, men har ikke helt fått slippe til. Men vi skal bli litt bedre kjent med Robert Kaggerud, som altså er 3 ganger Norgesmester. Robert Kaggerud fra Mosjøen, 33 år, er profesjonell pokerspiller, har vunnet main event en gang før, fikk 5. plass på Gardermoen i fjor, og nå går vi for seier i Dublin i år. Går for seier i Dublin, kaster denne hånda Robert Kaggerud. Det gjør også Rande. Indersund er borte, Bedell på knappen med kongen 9, og 12 ganger BB. Komme nærmere enn dette. Her skal nok alle... Nei, ingen av skjetongene skulle på der. Litt overrasket, men ja, ja. Kunne ha spilt opp til og med. Det er mange som er mye bedre på akkurat det der enn meg, så det kan nok hende at det er litt grenseland med kongen i offsuit der, men jeg tror kanskje jeg hadde falt for fristelsen for å prøve å vinne blinder og antall der. Det er vel faktisk også sånn at med den sterkstørrelsen han hadde der, så kan han faktisk åpne knappen og kaste på kontra, og det virker jo veldig sterkt når han åpner knappen, så gjør et lite forsøk på å stjele den millionen som ligger i blinder og ante. Det kan være et alternativ også det. Men dette er sånne ting som man gjerne finregner litt på å bruke solvere og ser på sånne ting. Men det blir kast Evensen mot Sagstuen i blindekrig. Toppar for Sagstuen denne gang. Ligger 3 hjerter i floppen. S konge 8. Ingen av spillerne med hjerter på hånda. Evensen la jo inn en minimumshøyning da, før floppen. Gikk til 1 million, som er 2 ganger storblind, og fikk syn av Sagstuen. Og skal da fortsette. Evensen har et hulldrag til strid her. Byr 800 000. Etter at Sagstuen har synt dette budet, så havner vi litt i samme situasjon som forrige hånd mellom de to. Hvor vi så i forrige hånd at Evensen var ikke spesielt bekymret for hva Sagstuen kunne ha. Nå ser vi at det kommer et veldig skummelt kort for begge to, da, i og med at ingen av de har hjerter. Og tendensen til Evensen har jo vært å fyre på videre, så da gjør han motsatt av det jeg sier. Check. På turn 2'er på river, som er speilblank. Så sjekker vi ned. Ja, vi gjør det. Og Sagstuen tar tilbake litt av det som Evensen tok da han dro ut Sagstuen med flush på river for ikke så alt for lenge siden. Nei, Endre Sagstuen husker jo veldig godt da han vant Potlimitoma-turneringen her i Dublin og ble Norgesmester. Og han er jo så, jeg håper å si, fantastisk hyggelig fyr at jeg og Martin satt jo og lurte litt på en hånd som ble spilt. Og har jo et så klokt korthode Endre Sagstuen at han sendte meg, altså det var nesten en avhandling om den ene hånda på PM etter endt mesterskap som jeg kunne sitte hjemme og kose meg med, og bare når man tar seg tid til å gjøre sånt, så det er noe jeg setter utrolig stor pris på. Så for det, jeg tror den har tatt litt tid å skrive, for den var lang. Nå er det Rande som åpner med 2 knekter. Vi fortsetter å få se veldig mye sterke hender her da. Jeg synes det må nesten være flertallet av hendene har inneholdt et høyt par. Ja, det har vært voldsomt. Vi vet jo at som regel kommer det lange perioder hvor ingen har noe som helst, og det bare kastes rundt, eller det er oppspill og kast. Skal vi se på Kaggerud her som sitter i storblind, da konge 10 ser ut. Jeg skal bare ha sagt det at jeg klager ikke. Nei, overhovedet ikke. Kaggerud syner de nødvendige 500 000. Da ligger det 2.750.000 i midten. 7-3-S. Rande tenker, hvorfor skal det alltid komme et S når jeg har pocket knekter? Begge sjekker. Otter på turn. Fortsatt ikke noe der for Kaggerud. Han sjekker. Da tenker Rande at det kan være greit å prøve med en liten million.
Og det blir kast fra Kaggerud. I have a dream not to lose this tournament. Ja, Trond Rande som plukker opp skjetonger. Spilte mye, mange hender I går, og vi tok en liten prat med Rande I forkant av finaledagen. Trond Rande kommer fra Narvik, jobber som blikkenslager, og dette min største pokermeritt. Vi skal lure maskinen. Skal jeg ja, det ikke alle forunt å være garantert en topp 6-plassering I NM. Nå det Innesund som ser ned på 2S. Åpner til 1.025.000. Bedell sitter der med konge 5. Drømmen til Innesund da jo at noen andre har en nesten like god hånd. Et kongepar eller et damepar for eksempel nå. Det vil være det perfekte for Innesunds del. Det har vært fryktelig mange konger I den stokken tilsynelatende, så ja. Det ikke helt umulig at du får ønsket ditt, eller at han får ønsket sitt oppfylt. Nå det kast hele veien rundt til Rande som sitter I storblind, ser ned på dame 7. Tenker jeg, skal jeg gå I clinch med Innesund I denne hånda? Har nok plukket opp en del ting hos spillet til Innesund også I går da, Rande, da de satt på bord sammen. Velger å syne, forsvarer storblind, koster ham ikke så mye, får en god pris. Potensielt så kan han jo få full dobling fra Innesund hvis han treffer godt underveis her. Det gjør han ikke, får riktig nok et flushdrag som godt, for han den eneste som har rute på hånda, men Innesund da med toppsett på floppen knekt S5. Den syveren til Rande såpass lav at jeg tviler på han kommer til å stole så alt for mye på den. Ja, Innesund blir 1,1 millioner. Dette kan potensielt være dårlig timing for Rande, altså hvis han skal klinsje her. Nei, det blir kast fra Rande. Innesund som oppe på 23,2 millioner, og der spilte han jo helt etter boka, men jeg vet, Sverre, at du har noen tanker rundt et spill han gjorde tidligere og har sett litt nærmere på det, så vi setter over til deg. Ja, tusen takk skal dere ha, for jeg hadde litt lyst til å bare gjenoppleve den ene hånda, kanskje den største vi har hatt her I dag, hvor Innesund blir så stor som han faktisk blir. For at etter at vi kommer inn på denne hånda, la oss bli med når rett før turnkortet kommer, det en dame som dukker opp. Som vi husker, Innesund, han velger jo på dette tidspunktet her å gå all in I front. Og han gjør det med ganske så mange skjetonger. Han har langt flere enn det som ligger I potten. Og jeg skal være helt ærlig, dette nok et av de svakere spillene som vi har sett på dette finalebordet. Det egentlig et helt spinnvilt pokerspill. For hvis vi tenker rent praktisk på det, når Innesund går all in her etter at det kommer en dame, så kan man tenke, hva det egentlig Innesund kan få syn av? Her ender han jo med å få syn av et kongepar som en bedre hånd. Men hva det som kaster? Det som kaster kanskje han kan få en kongeknekt eller en S-knekt til å kaste, men det de eneste hendene som bedre enn Innesund som kan kaste, fordi vi må kalle dette en rein bløff. For får han syn, så han bak uansett. Så det man egentlig gjør, at man sier at jeg går all in, jeg får syn av alt som slår meg, jeg får kast av alt jeg bedre enn, og da har du ikke oppnådd noe som helst. Her ender han med å få syn direkte. Han har rett og slett grisetur, og jeg synes det synd at et såpass svagt pokerspill skal premieres med 25,4 millioner chips. For å ta et annet eksempel, vi så senere at han hadde 6-3 på hånda når det ligger 5-4 I bordet. Hvis han der hadde valgt å gå all in, så det en helt annen situasjon. Fordi der vil han få kast av veldig mange hender som bedre enn det Innesund har selv. Da det en bløff som virker, og får han syn, så har han faktisk da noe å falle tilbake på ved at hvis han treffer den striten, så vinner han den potten uansett. Så Innesund har flaks. Han sitter med en stor chipstack, men jeg synes at det var et alternativ sett, og kanskje litt uheldig etter at vi har hatt et veldig bra finalebord så langt, at det premieres så høyt.
Ja, det jo slik da, Sverre. Dette vet jo du godt at det dette elementet av tilfeldighet I poker som jo bidragende til at spillet så spennende. Men selvfølgelig samtidig fryktelig frustrerende innimellom og hadde rett og slett var veldig heldig akkurat I den situasjonen mot Bedell Innersjøen. Det tilbake litt til det vi snakket om, at for de dyktigste pokerspillerne så dreier det seg egentlig mest om å unngå uflaks. Nå Innersjøen innovert igjen mot Evensen her, har fortsatt beste hånda på 6-9-3. Det var Evensen som spilte opp med S-konge suit. Innersjøen har pocket 4, som fortsatt best når det kommer en dame på tørn. Får vi se da om Evensen fortsetter å bruke gasspedalen, som vi har sett noen tilfeller av tidligere. Går check, check. Og så kommer det konge. Nå det Evensen som best. Og når Innersjøen får den checken til seg på turn, de tendensene vi har sett, så kan det tenkes at han velger å gå I front her. Ja, det jo ofte naturlig å tenke at... Han gjør ikke det, han sjekker. Nei, han sjekker, ja. Her... Skjønner vel begge spillerne at den andre ganske sikkert ikke har en flush. For da ville gangen I det vært litt annerledes antageligvis. Så Evensen kan nok by for verdi på kongen sin her. Ja, den eneste som på en måte kunne vært på flushdrag var Innersjøen, som var naturlig å sjekke synet på flopp. Men da ville han nok prøvd å få litt verdi på siste kortet etter at Evensen sjekket bak, var min tanke I hvert fall. Helt korrekt, så på turn, jeg snakket om på turn, så I og med at da ble det sjekk, og det ville ikke vært naturlig for Innersjøen å by I front der, hvis han ikke tok initiativet på flopp, så begge nok helt sikre på at den andre ikke har flush. Evensen byr 1,5 millioner, Innersjøen med pocket 4. Fire overkort I paret hans I bordet. Forferdelig lite å slå med en firepar her, for ti knekt har blitt strit. Det ligger en mulig spareflush der, både kongen og dama har vært. Du slår S-knekt og S-10, og deretter det ikke så veldig mange flere å finne, kanskje? Nei, etter en liten tenkepause så det det han kommer frem til også og kaster. Han gir opp. Her Raymond Evensen han kapteinen på bordet nå, har tatt på seg det kapteinspinnet og har vel vært kaptein på innebandylag opp gjennom årene, vil jeg tro. Han har spilt seg opp til en andreplass nå da, det har vært en eventyrlig start for denne karen her, Raymond Evensen. Får liksom ikke gjort noe gærent, og det en herlig følelse å ha når du sitter ved et pokerbord. Ja, det en grei flush, da. Ja, da hadde det vel blitt bra. Nå det Tom Bedell som sitter I Storeblind. Og det betyr at han nå har lagt ut 1 million og har ikke så mye bak her. Vær snille gutter nå, da. Vær så snille, liksom. Nå har jeg så lite å spille på, nå vil ikke jeg ha noe reisning. Uff. Det greit, da. Tusen takk. Tenk på en stakker som ikke har chips igjen, ikke reisende. Ja, enn så lenge så de snille mot den. Og det Evensen og Sagstuen. Får vi se på Kaggerud da. Robert Kaggerud ikke snill. Han åpner til 1 million. Rande kaster S4, Innersjøen har S-kongen. Nå vet vi jo ikke hva Bedell har her enda, men det at Kaggerud spiller opp først her kan potensielt sett redde Bedell fra å involvere seg med en mediumhånd I hvert fall. Cirka 23. De håper på all in da. Innersjøen velger bare å syne. Bedell har 10-2. I have to looky. Uff, jeg har en kamerat som elsker denne hånda.
Ja, hva kalles den hånda der, Kjetil? Den kalles ofte for Doyle, etter pokerlegenden Doyle Brunson, som vant VM I poker med nettopp denne hånda her to ganger. Ja, du har back to back også, ja. To år på rad. Det skal ikke mer til for å få en hånd oppkalt etter seg. Nei. Vedel, han kaster, det Innersund mot Kagru. Innersund som flopper toppar på floppen S-knekt 4 og tjekker. Når vi snakker om å skjule håndstyrken sin, så det Innersund gjør her definitivt det. Å bare syne seg inn med S-konge og så tjekke over til Kagru. Men som vi ser, Kagru han lar seg ikke lure, foreløpig I hvert fall. Byr drøye millionen I front nå på turn etter at Kagru ga fra seg initiativ. Og Kagru sjekker ganske raskt. Ja, Tom Axel Bedell da, som også viser han opp kortene, det anbefales vel ikke. Tom Bedell, han har vært gjennom storblind nå og sitter vel fortsatt med snaut 12 ganger storblind. Nå skal han inn I lilleblind, han har den minste stacken. Her Per Frode Innersund, han spiller på 22 725 000, men fikk jo brorparten av de fra nettopp pokerbohemen Tom Bedell. Jeg heter Tom Axel Bedell, født I Bergen, flyttet derfra I 67, har bodd 10 år I Oslo og tilnærmet resten av livet 55 år I Spania. Poker Marita ble nummer 3 I verdensmesterskapet Rosvodoff I år og har vunnet 4 side events I EPT. Takk. Altså, veldig rutinert og meritert har de gode resultatene og må bare rette litt på Tom Axel der, for det var faktisk I fjor, var det ikke det? Det var vel I slutten av november eller noe sånt? Det var det. Vi var vel så vidt I gang med adventstida, så det var før årsskiftet det. Ja da, men ikke dermed sagt han kan gjøre det igjen I år. For han reiser rundt og spiller store pokerturneringer over hele verden, og nok en av de som var veldig glad for at det blir mulig å gjøre det igjen. Jeg tror han savnet det I den toårsperioden Bedell som nå sitter I Lilleblind. Kangru har åpnet konge 7. Bedell kaster. Evensen I Storeblind ser ned på knekt 8. Tar seg syn. Floppen 9-8-3. Evensen som treffer på 8. Han sjekker Kagru med bakdør flush-muligheter. Har konge høy, selvfølgelig også rønne stridmuligheter for Kagru. Har en rekke gode turnkort han kan treffe her. Blir 900 000. Gjør det som kalles å downbette. Han bydde jo 1 million før flopp, og så går han lavere enn det som c-bet. Evensen skal ingen vei med parre. Turn et S. Det et skummelt kort for Evensen med 8 pare, for Kagru var jo den som spilte opp før flopp. Check fra Evensen. Vi ser at hvis Kagru fyrer en kule til, så kan dette her fungere. Nå jo det S-et et veldig fint kort for Kagru å representere, I og med at han spilte opp før floppen, så... Det ikke helt utenkelig at han kommer til å fortsette å by her. Tenker seg godt om her Robert Kagru, og har en tendens til å veldig ofte komme fram til det som riktig konklusjon. Denne gangen det tydeligvis et litt tyngre bud enn det vi vanligvis ser. 3,3 millioner.
Ja, var inne på det tidligere, dette her med å legge inn litt tunge bud på tørn, der man virkelig kan sette press, for en ting er jo det budet som Evensen står overfor, men det er også trusselen om det budet som potensielt kan komme på river, og dette fungerer for Kaggerud. Han får Evensen til å kaste beste hånda og spiller på 27 millioner. Vi tar en liten pause.
Axel Bedell har vært all in, men fikk ikke noe action her og spiller nå på 14 ganger store blind igjen. Vi gjorde det vi var inne på, dette her med å få en mulighet til å stjele i anførselstegn blinder og ante, og det er klart gjør han det en gang per runde, så vedlikeholder han stacken. Og i stedet for å da bli spist opp sakte, men sikkert, så er han fortsatt i livet og kjøper seg litt grann tid. Ja, det er viktig det når jetong-stacken begynner å bli liten, det å komme seg inn og prøve å plukke opp blinder og anter innimellom for å holde hodet over vannet, rett og slett. For hvis det blir alt for få jetonger der, så vil du få syn når du går all in uansett hva du har, eller hva motspilleren har. Rande på knappen. Åpner 8-6, 1,1 millioner. Innersund har femmepar i Lilleblind. Og det er Tom Bedell som sitter i Storeblind bak Innersund. Innersund sitter og pønsker litt på hva han skal gjøre her. Hvor langt tror du, hvis vi får Innersund og Bedell som de to siste spillerne her, hvor lang tid tror du den hands-upen kommer til å ta, Kjetil? Ja, det er vel kanskje de to spillerne som vil sørge for den lengste hands-upen. Da kan denne kortstokken måtte hjelpe oss litt. Det blir kastet her fra Innersund. Bedell sitter i storeblind med 4-2. Skal han vel sutre litt grann før han kaster. Han har ikke vist seg så villig til å forsvare med hender som mange andre kanskje ville forsvart med. Og nå har han noen mindre jetonger også. Der kommer talen, og der kommer kastet. Ja. Men det er ikke sånn at de altså, bruker noe ufint lang tid, og det er helt greit å tenke seg om et par tre ganger. Det er mye penger det spilles om her. Det er akkurat det det er, og hver avgjørelse er viktig. Det kan potensielt sett være den skjebnesvangere, så det er mye penger på spill og mye prestisje, ikke minst, så det er helt greit å ta seg god tid. Endre Sagstuen snakker først, og vi tok en prat med Endre i forkant av turneringsstart i dag. Endre Sagstuen, 31 år, fra Gjøvik. Student, eller ferdig student og spiller poker, har vunnet Pot Limit Omaha to ganger. Fem eller høyere. Ja, står over denne hånda her, Sagstuen. Hva studerer du, Endre? Han er ferdig student, rett han seg selv til der, så hva var det du studerte? Ja, er planen videre. Poker er i hvert fall en del av svaret. Ja, da, det er det faktisk sant. Rande som har spilt opp her med dameknekt offsuit til 1,1 millioner. Var aktiv i går, Rande, og så jo at han innledningsvis valgte å ta det kanskje litt roligere. Det har selvfølgelig med situasjonen å gjøre. Alle disse seks er nå garantert minst 16 985 euro. Og så er det disse sprangene på premiestigen. Kast til Evensen, knekt 8 i Storeblind. Helt naturlig å forsvare med den hånda og den stacken som nå Evensen har. Nesten, ja, han har jo startet jo med 20 millioner over det. Han minner meg at han begynte dagen med 6,4. Så en god dag så langt. Her flopper han et tulldrag til Street. Rande er fortsatt best med dameknekt. Har Evensen dominert. Evensen sjekker. Rande byr 1,4. Evensen har dette hulldraget, og så er det også at den floppen ikke nødvendigvis Rande treffer noe der, og det ser vi jo eksempelet på. Rande med to overkort til floppen, slik det ofte er. Evensen kunne jo forestilt seg at hvis han traff en knekt, kunne den vært god, eller til og med en åtter. En åtter ville jo vært god. Knekten er han dominert på. Så Evensen tar seg et syn med hulldraget og potensielt to levende kort for ham, da. Vi vet jo at det bare er det ene som fortsatt lever. Og så kommer det en femmer på turn.
og det betyr at han nå har dobbelt hulldrag, får strid med en sekser også nå. Checker igjen Evensen. Ser ikke ut som Lande skal bremse her. Blir 2.500.000. Ja, det flere vinnerkort for Evensen da, og i tillegg flere sikre vinnerkort, for hvis han treffer en tier, så vet han at han har den beste hånda. Hvis han treffer en sekser, så er det veldig sannsynlig at han har den beste hånda. Men hvordan skal han da i så tilfelle gjøre det? Hvis han syner her nå og treffer, så kan det bli vanskelig å få verdi da man byr front da, og det virker jo veldig merkelig. Samtidig også, hvis han skulle gått over her, så måtte han jo deia på Rande, for Rande har jo 21 ganger storeblind bak, og potten har blitt så stor. Det blir syvende, og så kommer det en toer på River. Og Evensen har bare gitt opp, han sjekker. Rande må vel føle at hvis han skal vinne den her, så må han by. Han tror jo nå at Evensen har et eller annet med showdown value som har Rande slått. Så han kan ende opp med å bløffe med beste hånd her hvis han ikke bare gir opp. Og vi vet jo at hvis han gir opp, så vinner han uansett. Ja. Så Rande vinner uansett. Hvis han ikke byr bitterlite og Evensen check-racer ham all in, men det tror jeg aldri vi kommer til å få se her. Nei, det har ikke jeg så veldig tro på heller. Er jo spørsmålet da, om Rande... Ja, han sjekker og gir opp, og vinner. Det han veldig fornøyd med. Gud, ja. Det er ingen av dem som vil vise. Det er Evensen som... Evensen som skal vise opp først der. Nice answer! Der valgte Rande å gi opp, som du sier, fordi han hadde ikke noe tro på at han kom til å vinne potten, så dette her en liten bonus. Det er best jeg vet, når jeg gir opp og vinner. Øker stacken med 36% på et finalebord i en pott du forholdsvis sikker på at du kommer til å tape. Ja, han spiller nå på 21.550.000. Da kan du smile. Ja, da er det lov å smile. Jeg trodde han at han hadde løpt av seg mye skjetonger, og den følelsen der, det jo eventyrlig. Fikk da tak i litt flere av disse plakettene da, som er verdt 1 million per stykk. De veldig kjekt å ha akkurat nå. Ja, for han plukker opp kongepar. Og som sagt, altså nå... går det jo mot dagens første pause, og da må den stokken der sjekkes for konger, altså for det jo selvfølgelig bare fire av dem, men de har opptrådt med hyppig frekvens. Aktive konger i stokken. Gode kompiser da, de fire kongene som ligger i stokken, de liker å henge sammen. Ja. Åpner til 1,1 millioner. Og får kast rundt til Endre Sagstuen, som ser ned på 8-7. Det jo en hånd som han normalt sett forsvarer storeblind med dette her, så kan det være at tendensene er litt annerledes nå siden det finalebord og viktige potter, men gjør som han ville gjort ellers, Endre Sagstuen. Floppen 8, knekt 6, Sagstuen som treffer. Han sjekker, Rande fortsatt best med overparet til flopp. Byr 1 million. Sagstuen syner. Toer på turn. Ny check fra Sagstuen. Har jo nest beste par i bordet da, Sagstuen, så dette her er ikke bare å komme seg unna med. Rande dobler, blir 2 millioner nå. Mm.
Og sakstuen syner en gate til. Det en pott på nesten 9 millioner. Han tier på river. Rande best. Check fra sakstuen, som jo håper at Rande slapper første dag som han bydde på. Nei, det var åpning fra knappen. 1-1. Det er jo et litt kjedelig kort for Rande da, for det midt I haven av de som lå der fra før. Ja, så han sjekker bak bare for å være helt sikker, og tar ned igjen en fin pott. Rande og spiller på 26,4 millioner. Det betyr at han den nye chiplideren på finalebordet med 6 spillere igjen. Passerer der Robert Kaggerud, som like bak med 25 millioner. Det fortsatt Tom Axel Bedell som har den minste stacken, men han jo så tålmodig også, så trenger ikke være noe umiddelbar fare for at han ryker ut. Men spiller 6-vei, så da kommer Blinder og Ante fort rundt, og må da ut med 1 million hver eneste runde hvis han lar Blinde passere. Rande kaster, Innersund har 3-2. Så får vi se da, Bedell har 10-2. Han sa jo I stad at nå skal jeg til og med begynne å spille 10-2 snart, så får vi se. Ikke denne gang, og skal være glad for det, tror jeg kanskje, for Evensen ser ned på S-konge på knappen. Raise and take it for Evensen. Robert Kaggerud ikke interessert I å forsvare store blind. Ny liten pott til Evensen da. Må vel være den som har vunnet flest potter på dette finalbordet så langt. Ja, det bra tendens hos Evensen. En helt annen tendens på dette finalbordet enn sist han var her I 2018, da det var relativt passivt spill I lange perioder. Her en helt annen dynamikk, og det virker som det klær Evensen bedre faktisk. Mye bedre, vil jeg si. Tom Bedell nå. S-konges ut. Nå skal det på. Alle skjetongene skal I potten her. Ja, har noen brikker igjen, eller det bare skjetonger? En plakett eller plate og en par stabler skjetonger. Bestiller drosje der og går all in. Og Robert Kaggerud har samme hånd, også han med S-konge suit. Her en situasjon hvor Kaggerud faktisk kommer til å bli ganske skuffet når han ser hånda til Bedell. Ja, og Bedell kommer nok til å bli litt skuffet når han ser hånda til Kaggerud også, tror jeg. Så det 1-1 der. Så dette denne situasjonen da, som enten blir ganske kjedelig, og det det som oftest skjer, men så har du de få gangene hvor det blir veldig, veldig spennende. Hvis det kommer en kløver eller to, eller en hjerter eller to I den floppen, så kan en av spillerne få flush. Og det to hjerter for Bedell. Det betyr at Bedell kan ikke tape potten, han kan bare vinne. Hjerter på turn eller river. Det ville jo vært så rettferdig, komme til pappa da. Det var ikke hjerter. Og det for at Bedell skal vinne hele potten. Allerede sikre halve. Ingen hjerter. Da ble det en av de situasjonene som egentlig oppstår ganske sjelden, så blir det veldig spennende. Det fair det der, ikke da? Før floppen så var det fair, men etter floppen så synes jeg det var direkte urettferdig. Og du har så mye, og jeg så lite. Ja, vi har fortsatt med oss Tom Axel Bedell, det visste vi jo at vi kom til å ha, og så han
sprer jo, det jo underholdende. Det jo mange som mener at poker var mer underholdende tilbake da du og jeg var unge og begynte å følge poker, Kjetil. Det var flere karakterer da. Det var, nå har det blitt litt mer enn det etter at, altså, etter at man skjønte det at man må studere poker, og så det viktig å ikke gi bort noen informasjon. Da det mange som blir litt sånn der, ja, hva skal vi si, som steinstøtte på bordet, rett og slett for å ikke gi bort viktig informasjon, og det jo riktig egentlig å gjøre det, men det jo mye mer underholdende med karakterer som for eksempel Tom Bedell. Ja, og han setter litt fyr i Twitter-feeden våres med hashtaggen 2poker. Det delte meninger der, men jeg synes at Lotte Hol har oppsummert det veldig bra. Hadde aldri klart å sitte på bordet sammen med Tom Bedell, men jeg elsker å se ham på TV-bordet. Ja, det litt sånn faktisk, ja. Skjønner. Det kanskje gøyere å se på enn å oppleve, og det jo også litt av hensikten til Tom Bedell, at han skal litt under huden til de andre som han har på bordet sitt. Ja, Lotte Hol, som ble norgesmester i 2012 da hun vant B-Roll NM. Men jeg helt enig med Lotte, men det klart, altså igjen, så det kommer litt an på hva slags humør jeg selv i også noen dager. Tror jeg det hadde vært veldig slitsomt å ha Bedell ved siden av meg, mens andre dager så tror jeg hadde satt veldig pris på det. Ja, jeg liker å prate litt når jeg sitter ved pokerbordet selv. Det skal ha det litt ordentlig, så det jo også sånn da, at når han ikke har noen å prate med, så blir det mer monologer, og det jo ikke like gøy. Hvis det noen som hadde engasjert seg mer med å prate med Tom Axel Bedell, så kanskje det hadde blitt annerledes. Du påpeker noe veldig viktig og riktig der, Kjetil. Det forskjell på dialog og monolog. Men det jo ikke det at han ikke prøver å få i gang en dialog. Det jo mer det at de andre ikke går i dialog med han, og dermed så føler han at han må sitte og prate litt med og for seg selv. Så ja. De kan skylde seg selv, tror jeg, for han jo veldig pratsom. Det jo han og litt snille gutter, da. La meg få lov å vinne den ene som mine egne. Stiller du spørsmål, altså spør han om et eller annet med golf, for eksempel, så tror jeg praten kommer til å gå unna. Endre. 10-11. Sagstuen som har S-dame suit har åpnet til 1,1 millioner. Og for det blir Kaggru som spurte Endre Sagstuen om hvor mye skjetonger han hadde bak, og da hørte vi at Sagstuen han svarte villig og ærlig på det spørsmålet. De to kjenner hverandre veldig godt da. De har jo 5 norgesmestertitler i poker mellom seg. De godt kjent også utenfor pokerbordet, og så sitter de da på hver sin side av dealer, så det ikke like lett for de alltid å få med seg hva den andre har. Men se her, Kjetil Sagstuen har åpnet. Bedell ser ned på 2 tiere i store blind. Dette her blir nok alle skjetongene inn i midten igjen det, og Sagstuen kommer nok ganske så sikkert til å syne det trykk på. Jeg må beklage. Det blir taxi på en av oss. Det sannsynligvis meg. Ja, Sagstuen. Han kan bli sittende. En stund trenger ikke å bestille taxi riktig ennå. De to hendene som finnes. Jeg har tapt med de hele dag. Og Tom Bedell i fare for å ryke ut her. Hans turneringstid det står om. Det kan ikke bli bedre enn flipp med 2 tider. Så det beste jeg kan oppleve med den hånda der. Kom til pappa da! Ja da! Det konge knekt i flopp sammen med en sekser hulldrag for Sagstuen. En sekser tar vi før tiden kommer til slutt. Small cards, please! Koff, så får han sekseren på turn. Sagstuen må ha S eller dame, for nå tieren borte. Tieren vil gi Bedell hus. Så 6 outs for Sagstuen til å slå ut Tom Bedell. Og den femmeren blank. Det flaks det å vinne med tiere. Det faen ikke ofte du gjør her i livet.
Og Bedell får full dobling med Nogato. Det er oppe på over 12 millioner igjen. Endre Sagstuen er nede på 4,7. Da er det han som er... Ja, dette her stemmer ikke helt. Nei. Det er for sånn, det har bare hjalp å kjefte litt på grafikken, så smatt den fort ut igjen. Du har ikke noe her å gjøre. Endre Sagstuen, han er nede på under 10 ganger Storeblind. Han økte ikke stacken, se bort fra det. Tom Axel Bedell derimot, han økte. Og Endre Sagstuen, han vil snakke først i neste hånd, som betyr at han vil sitte i Storeblind hånda etter, og da forsvinner 1 million av de 4,7 han har, så nå er det travelt. For en kar som sjelden har det travelt ellers. Ja, og dette her, altså, Sagstuen var jo selvfølgelig ikke fornøyd med utfallet her, men allikevel så er det det vi ser etterpå da. Han smiler, han vet at sånn er dette her. Det gjør vondt, men allikevel å la seg selv gå ned i kjelleren sånn humørmessig på grunn av sånne ting når man spiller poker, det blir veldig tungt i lengden. Og han er fortsatt med. Han spiller på 9 ganger Storeblind akkurat i øyeblikket. Men med 6-veis så kommer de blindene fort rundt, kan ikke la de gå forbi seg for mange ganger, så er det også ikke så lenge til at blindene går opp. Går mot slutten av finaledagens andre blindnivå, og Sagstuen ser ned på S-Knekt, her skal han få det på. Kan ikke vente på en bedre mulighet enn dette når han skal inn i Storeblind neste hånd. Og her kan han kanskje bli synt litt lightere, som vi sier, enn det han ellers ville blitt. For det at han gjør det før han selv skal inn i Storeblind med fold equity, bidrar til at de andre kanskje syner med hender som er litt svakere enn det de ellers ville synt med. Rett og slett fordi han gir seg selv en sjanse. Men her Bedell med tire igjen da, og skal... Vi nok en gang får en flipp for turneringslivet mellom disse to, og denne gangen blir det da turneringslivet til Sagstuen. Bedell sitter jo i Lilleblind. Det er nesten for dumt å være sant. Hvor mye har du da? Ja, han sier det er nesten for dumt å være sant. Og Bedell går all in, isolerer over. Raymond Evensen kaster. Nå er det for turneringslivet til Sagstuen. Sagstuen tappte den forrige dag. Dette her er jo det vi kaller en coinflip. At de har tilnærmet like stor sannsynlighet til å vinne. Så får vi se om de vinner igjen hver. Og her kommer floppen. Og det er en tier for Bedell. Han har sett det. Nå er veien lang å gå for Sagstuen. Han trenger rønner street. Må ha konge og dame på de to siste kortene. Treer. Det er klart en nier ville jo kunne potensielt også gjort noe, men den treeren er blank, og det betyr at Endre Sagstuen er ute på en sjetteplass. Å få med seg trøstepremie på nesten 17 000 euro for plasseringen må vente litt til da, før han tar sin tredje Norgesmestertittel. Tar runden rundt. Viser god sportsånd her. Og vi kommer garantert til å se mer til Endre Sagstuen i NM-sammenheng, men ikke her i Dublin i år. Neste sjanse blir da på Gardermoen til høsten, og da var de fem. Og nå har de jevnet seg litt ut. Nå er det ingen som har altså en liten stack. Raymond Evensen har den minste, men han spiller jo fortsatt på over 30 ganger Storeblind. Oi, oi, oi. Endre Sagstuen er nok helt sikkert veldig skuffet akkurat nå, men han har tjent rundt 50 000 kroner i dag da, siden han sto opp, så ille kan det ikke være. Nei, Randa, han har jo sett at 10 par, det har vært veldig bra for Bedell, og nå åpner Randa med nettopp 10-er, 1,1 millioner innersund, har S-dame suit, og her skal han ut og trebette, det er 3,3 millioner. Det er første trebette vi har sett fra innersund, jeg lurer på om det er første trebette vi har sett, i hvert fall etter en åpning fra innersund i hele den perioden han har sittet på TV-bord, og da inkluderer jeg også gårsdagen. Han kastes raskt tilbake til Rande. Så han har vel trebettet, men da har han vel mært på hele stacken. Mens her så blir det mer
konvensjonelt trebet. Rande med stackstørrelsen. Det jo innersyns på den effektive stacken, så går det jo an å setmine. Hvis han setter innersyn på et overpar til sitt tipar, med tanke på effektive stacken, men han velger å kaste. Det skjønner jeg, for når Innersund gjør det, så er det veldig skummelt nettopp av de årsakene som jeg snakket om. De satt jo på bord sammen I går også. Så dette en ting som Randi ikke har sett så ofte fra Innersund, og da tror jeg han tolker det som styrke. Ja, han har jo vist at han er ganske forsiktig I dag og fortsetter med det. Det fungerer godt for han. Og nå ser vi da at alle de fem som igjen nå garantert minst 22 080 euro. Rundt regnet 209 000 norske kroner. Jeg kunne fått den for lenge siden, egentlig. Da det I overkant av 100 000 euro forskjell da, på å bli nestemann som ryker ut og vinne. Ja, for disse sprangene viktig å ta med. Cirka 100, eller ganske nøyaktig 104 000 kroner, da, men den eurokursen den jo litt ned akkurat nå. Og det jo mitt kurs også, så man må vel trekke fra lite grann hvis man enten skal veksle inn kontanter eller få det på bankkonto. Ja, det et problem som de bare får akseptere. De får med seg en pen bunke med penger uansett. Ja, det så tungt. Det ikke noe sympati for akkurat det at euroen har droppet 0,5 siden de begynte denne turneringen. Du har ikke money enough to order food. If I had money, I would. Ja, Bedell. Som har gjort et comeback her nå etter at han tok alt. Endre Sakstuen satt med seg foran da, I to strake hender. Satt med foran seg, var det veldig egentlig. Ja. Det har vært lange dager for oss også. Nå har vi sittet der I 10 dager og fullt spill hver eneste dag. Går ut mange norgesmestere. Så jeg snakket om dette her med at spillerne de kjenner det på kroppen, og det har vi forståelse for. Ja, det det ingen tvil om. Vi har fulgt dem hele veien. Rande som åpner S6. Fra Lilleblind og Innersund syner med konge 3. Knekt 5-8. Ingen av spillerne treffer. En spar der for Rande, så han har bakdør flørsdrag. Han byr 1,2 millioner. Og Innersund sier nei og kaster. Jeg tror han sov bedre I natt, Innersund, for nå ser vi at det litt mer energi. Men det klart det utrolig hva skjetonger gjør med energinivået. Det hjelper på det. Det hjelper på det meste, egentlig. Sånn, om du føler deg litt trøtt og sliten og alt sammen, hvis du vinner noen potter, så blir du ofte litt rak I ryggen. Ja. Tape blindsen for det. Og I hvert fall ikke bli frastålet blindsen. Evensen, 8-5 suit. Nå begynner vi allerede å kjenne navnet. Femveis. Takk. Hadde nok litt lyst, men lar vær. Kagru kaster etter, ja, skal vi se, Rande, han borte. Innersund I Lilleblind ser ned på to åttere. Det de to eldste som nå potensielt skal spille en hånd mot hverandre. Innersund har I hvert fall lyst til å spille. Da blir det litt opp til Tom Bedell som sitter I Storeblind. Innersund går til 1 250 000. Bedell har 9-3. Alle de pengene du har, og så skal du ta dem så. det var et godt kort, faktisk. Det var et mekkakort. Jeg får alltid et knallkort, og så et vedkort. Det så for... Stjelig. Det jo glemt da 10-paret som han fikk to hender på rad allerede.
Ja, klager om kort snittet. Det jo flere hender siden. Han har jo ikke sett en god hånd siden det. Det jo snøen som falt I fjor, disse tiparene for Tom Bedell. Robert Kangerud, 3-2. Han som snakker først, han kaster. Lante kaster. Innersund på knappen. Da ser vi at spillerne reiser seg her. Det litt aktivitet. Det betyr vel at vi skal få dagens første pause etter denne hånda. Innersund skal spille. Åpner S9 på knappen. Bedell tar seg pause. Raymond Evensen sitter I storebind og ser ned på S3. Og han syner 1,1 millioner. Evensen dominert her. Og floppen kommer 9-5-8. Det toppar for Innersund. Det ikke stort der for Evensen. Som tjekker. Innersund plukker fram 1,1 million. Og Evensen han kaster. Ja, det har eksplodert de to første timene her da av finaledagen I Dublin. Vi har mistet tre spillere. Det har vært mye gode kort som har vært ute og gått. Vi skal ta en liten pause, men etter den pausen så setter vi over til Finn og Sverre I studio. De har nok mye å prate om, så hold dere her. Ja, nå det allerede bare fem stykker igjen I main event her I Dublin Poker NM 2022. Vi har med oss en mann som har spilt seg betydelig opp I løpet av den første seansen. Velkommen til deg, Raymond. Takk for det, takk for det. Du må ha hatt det ganske bra disse første par timene. Ja, det har vært fine to timer for mitt vedkommende. Litt ned, jeg var bra opp der på en par og 20 millioner, tror jeg, så jeg nå ender rundt en 13-14 kanskje, men... Alt en bra to timers spill der. Jo, for at du går jo inn med 6, så du mer enn doblet deg. Ja. Og du henger jo pent med her da. Ja, nå har du bra spillerom, og, så nå for så vidt det ikke noen problemer sånn sett. Passer deg ganske bra, Sverre Krog Sundbø, for at da vi drøfta før de begynte å spille, så hadde du denne mannen som din outsider. Ja, altså, jeg måtte trekke frem en av de som kanskje hadde litt færre setonger på vei inn på dette bordet, og da har jo jeg spilt mot Raymond før. Jeg vet han spiller veldig bra kort. Jeg vet at snittet, altså hvis du ser på skjorta han, så spiller han jo med noe som heter Max på seg. Altså snittet på den klubben som han spiller på, gjør at han vant til situasjoner og spillestyrke på et ganske daglig plan. Og det ganske relevant I turneringene her for å spille et sted hvor man faktisk opplever litt presssituasjoner, litt bra, aggressivt spill, og I stand til å stå imot det presset man får av en Kaggerud, man får av en Endre Sagstuen, man får av de gutta. Det tror jeg viktig, den situasjonen der. Det klart, jo mer du spiller poker og I situasjonen, jo bedre det når du kommer sånn som dette her. Da. Det jo, du må jo trene for å bli god, som I alt annet I dag. Raymond, hva betrakter du som dine største pokermeritter før dette finalebordet? Ja, hva skal jeg si? Jeg hadde jo femteplass her I Maine I 2018. Ja. Og så har jeg hatt noe bra rønn nede I Malta. Da, så, men det nok den femteplassen her I 2018 som det største. Da du veldig I nærheten av å forbedre den da. Ja, det fortsatt muligheter til å gjøre det, så jeg håper det. I hvert fall større sjanse nå enn jeg begynte på finalbordet I dag. Det, du som sitter og spiller der, du som kan så mye poker, har det ikke vært usedvanlig mye spill, usedvanlig mye bra bordkort? Jeg kan starte der, fordi at Raymond har ikke sett alt det vi har sett. Nei. Han har ikke sett det kortsnittet vi har hatt I den første delen her. Det har vært altså det at vi har spilt nå bare to perioder, og hatt så ekstremt mange S-par, kongepar, AK-er til. Det har vært helt vilt. Altså plutselig, altså jeg vet at du har vært I noen potter der du sitter med et knektepar og føler deg kanskje litt sterk preflow på tilsvarende. Mm. Men det snittet vi har fått lov å se på grafikkene her, det har vært helt absurd.
Ja, det har jo hatt noen bra kort selv, så hvis de andre har hatt det samme, så begynner det å bli bra snitt. Du, Twitter, våre seere, de er litt delt på synet på en du spiller med. Det Tom Bedell, bergenser, drøyt 60 år gammel, kommer der med den hatten sin, bor i Spania, snakker ganske uavbrutt der, og vil ha hjelp av sin mor, og han vil hjem. Hva, liker du det? Ja, for meg spiller ingen rolle. Det jo litt kult at du har noen karakterer rundt pokerbordet. Alle kan jo ikke bare sitte og stirre og ikke si noe. Så, ja, for meg så gjør det ingenting, for det blokker jeg ganske greit ut. Ja. Men noen kan jo kanskje bli litt preget av det. Men jeg synes det er litt, artig med sånne skruer, jeg da, men det er bra. Men kan han komme litt under huden på noen og irritere noen litt da? Det kan gjøre, men det klarer han ikke med meg. Men jeg synes det gøy å se på seerne våre, fordi at det jo fullstendig diametrale motsetninger på hva de mener. Ja. Og det klart at det de som sender inn til emneknag 2 poker for eksempel og sier at det her helt hårreisende, hadde ikke klart seg veldig bra på bordet mot Bedell, fordi der går jo under huden. De lar seg påvirke, de blir... Altså, dette er jo... Dette, vi må jo huske opprinnelsen til poker. Det handler om å klare å messe med huet til motstanderen din i størst mulig grad. Og så er det noen av de veiene til målet som kan oppfattes kanskje litt alternative. Kanskje han av og til kanskje syter litt mye etter sin mor i pottene. Men en utfordring er at han kanskje bruker litt for lang tid på å kaste når vi vet den skal kaste. Ser vi vekk fra de elementene der, noe som for øvrig også kan være et bra strategisk spill, fordi da er det litt vanskeligere å bløffe ham hvis han vrir seg hver gang han skal kaste. Men jeg liker å bruke arsenalet man har. Det er klart. En ting er at jeg prater, men en ting er at jeg bruker lang tid. For hvis du akkurat nå, så er det jo... Nå er det bra spillere om uansett, for du har så god tid. Så det har ikke noe å si for blinds opp og ned sånn sett. Men hvis du spiller en turboturnering, så er det jo klart at hvis han skal bruke like lang tid, da, så kan nok noen bli grinte da, tenker jeg. Men akkurat det du er inne på der, Raimann, nå kan vi jo ha forventninger om veldig mye bra pokerspill, fordi nå sitter flere av dere. Det er ikke sånn at vi har en sånn runaway chip leader der. Altså, nå sitter flere av dere med behagelig mange big blinds da. Ja da, vi er ganske jant der. Vi har Kagerud som har bra, eller som har mest, som har litt mer enn andre, men vi andre har jo ganske jant der, tenker jeg. Men så, du har mulighet for bra spill, og mulighet for å spille. Så det er ikke noe sånn bare all-in og sånne ting. Det er det ikke. Så sånn sett er det bra. Jeg har et spørsmål til deg, men bare vent litt, for vi skal også høre fra et par av de gutta som var på finalebordet, ikke lenger er det, og som har bøstet ut på. Syvende plass var da Tor Ulvin, på sjette plass Sagstuen. La oss høre fra de gutta. Dramatikken på finalebordet, den fortsetter, og Tor Ulvin, reisen stoppet her for deg. Du plukket opp par i fem, og før du får se Bedells damepar, fortell oss om vurderingen du gjør. Nei, jeg har jo et par UTG og under 10 big blinds, så da er det bare å få det på. Så det er ikke så mye å gjøre i den spotten, men uflaks mot damepar der da. Og når kortene kommer da, så blir det exit. Hvordan har du det inni deg nå? Nei, det går fint. Hvis det var shortest på finalebordet og trengt kort for å spinne det opp, men ja, skulle gjerne spinne det opp, men sånn er det. Du taper jo for Bedell, som har blitt en snakkes på Twitter, for han har jo en litt spesiell stil, prater mye og sjover, og så er jo spørsmålet av hva synes du om den stilen? Nei, jeg synes det er veldig underholdende å spille med han. Han lager mye stemning og liv, så det er bare gøy. Du tar med deg rundt 140 000 kroner nå i premiepenger. Er det lov å spørre hva de kan komme til å gå til? Jeg får putte i sparegrisen. Høres lurt ut. Takk for praten. Da står jeg her med Endre Sagstuen. To ganger på rad står tierparet til Bedell seg mot deg. Hvordan kjennes det ut for deg? Nei, det er kjedelig å ryke på sjetteplass. Jeg hadde større forhåpninger. Men noen ganger så er det ikke så mye å få gjort, og du må ha litt flaks for å vinne. For den siste hånda der, når du går all in, kan du bare ta oss gjennom vurderingen din? Nei, jeg har veldig short, så jeg har 8 big blinds etter nettopp og tapt mot tierpar. Så bare gå all in, og han har tierpar. Bedell er jo en type som prater og reiser seg og lager liv og røre. Hvordan synes du den stilen her å oppleve ved bordet?
Nei, jeg synes det artig. Det en trivelig fyr, artig å ha ham på bordet. Er det en vanskelig, eller vanskeligere å spille mot en spiller som så verbal som det han er? Nei, jeg synes ikke det, men du må treffe litt henne, for han spiller mye potter. Takk for praten, og gratulerer med pengepremien og innsatsen. Ja, Raimond, du kjenner vel Sagstuen fra før. Du har vel spilt mot han noen gang, tenker jeg? Ja, ikke så veldig mye, men litt satt en del på bordet med han i går, så litt har jeg spilt mot han. Ja, og det, men det var det ikke Bedell som tok ut han? Det var eller? Bedell som tok alle skjertongene hans med Pochettino to ganger, så ja. Så, da vil jeg spørre, av de gutta som igjen, som da, hvem tror du det største hindret for deg hvis du skal bli Norgesmester i dag? Ja, det definitivt Kagerud. Han vel den som best hjemme på finalbordet til å spille poker. Og så det noen andre elementer med mentalt. Du skal få noe kort og litt sånne ting som også spiller inn. Og så, men så pokermessig og som har spilt mest poker og sånne ting, så det nok Kagerud som den desidert den beste på det bordet. Vi har vært veldig fornøyde med underholdningsverdien hittil. Vi får se om vi tar en prat senere i dag også. Du må få litt igjen av pausen din. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Vår mann, vår reporter, Simon Nietzsche, han har vært og snakket med noen av de andre gutta som på pausa si. Tre gjenværende ved finalebordet tar seg en velfortjent pause. Vi starter med Robert Kagerud. Jeg må spørre om hvordan du takler stilen til Bedell. Han jo verbal og sjove ved bordet. Det skal bli et show, ja. Men nei, må man bare prøve å spille kortene seg for. Har han vært heldig mot han har fått hakket bedre kort, altså. Det hjelper jo selvfølgelig på. Bedell, tror du stilen din kan irritere noen av de andre? Er det bevisst i så fall? Det ikke bevisst. Det gjør at det kun får show, og jeg ikke prøver ikke å være slem eller gjøre noe overfor de andre. Det kun show. Ikke noe personlig. Jeg prøver ikke å tjene noe på det. Det bare min måte å være på. Dere to har jo hatt et par interessante dueller dere imellom. Sist med AK begge to, hver deres suited. Hvordan var den duellen, opplevde dere? Nei, det er jo klart han floppet jo første dag, så jeg måtte nå svette et par kort der, men blikket ut da, heldigvis. Den var svært skuffende. Det var urettferdig. SK mot S-par, selvfølgelig vinner han. Når jeg får to hjerter i bordet, da fortjener jeg den siste. Det jo skammelig av dealer å ikke gi ut en tredje hjerter. Men vi overlever. Og Indresund, du har bygget opp ganske bra du også. Ja, jeg hadde jo ren flaks mot han. Men det jo litt for at jeg har spilt litt med han tidligere, og han spiller sin. Han skremmer meg litt da. Så derfor så fikk jeg flaks. Så ja, jeg er heldig og trives godt. Hvordan? Koster dere videre i pausen, gutter. Takk, takk. Og dette siste dag av dette NM, og vi har fått med oss selveste presidenten i Norsk Pokerforbund, Sigurd Eskeland. Hvordan har du hatt det i Dublin? Jeg har hatt en helt fantastisk uke, eller 10 dager har jeg vært der. Og det har vært noe jeg har lengtet etter, det må jeg si det, gjennom de årene med pandemi, å komme hit og spille poker og treffe venner og... Ja, det er den mest fantastiske uka jeg har hvert år å være her, så det har vært flott. Og jeg har tenkt på det, du og Simen Agdestein, tror jeg de to som president i hvert sitt forbund, som på et høyt nivå i idretten sin fortsatt, for at du jo blant de bedre pokerspillere nå. Ja, jeg tar jo litt sånn stolthet i å prøve å holde meg oppdatert. Da. Jeg har jo en karriere som profesjonell spiller før, og føler fortsatt at jeg har noe å komme med, selv om jeg ikke klarte å komme opp på finalebordet denne gangen, så kom jeg om å gi penger i hvert fall, da, og var med og kjempet lenge, så ja. Det moro. Da vi snakket sammen under det NM som vi har på norsk jord, som vi hadde på Gardermoen i oktober, så fortalte du at medlemstallet i Pokerforbundet hadde gått noe ned under pandemien, hadde du mistet. Hvordan har denne driven, eller hvordan går det nå? Vi har fått på vei opp igjen nå, så vi rundt 1400 medlemmer nå nettopp, og nå ser jeg at du nettopp har meldt deg inn. Jeg vipset penger i dag. Det 299 kroner for et år, så nå jeg medlem i Pokerforbundet. Ja. Det var kanskje på tide. Ja, det var veldig hyggelig, og nå det flere på finalebordet som ikke var medlem før som meldte seg inn også. Så vi vil jo gjerne ha mange medlemmer av flere grunner. En ting å støtte opp en arbeid som gjøres, men ikke minst å vise den store interessen for poker som i Norge, og at det en sånn folkebevegelse, og at det mange som ønsker at det skal være mer lovlig poker i Norge. Og for å få fram det, så må vi også vise at det mange av oss som støtter den saken. Da. Så jeg oppfordrer folk til å melde seg inn. Gå inn på norskpokerforbund.no
og melde seg i Norsk Bokforbund. Det er viktig for oss. Du er bare et par klikk unna, da. Ja. Får du liksom boost når vi har disse NM-ene og vi er på TV og sånn? Det gjør vi. Vi merker det når det snakkes om, når det omtaler at folk melder seg på og sier at de på en måte... Det er mange som sitter hjemme og har tenkt på det før og har litt lyst og sånn, og så får de på en måte den påminnelsen, og så gjør det. Og det er jo... Så det betyr jo noe for oss også. Og det, TV2 sine sendinger her er kjempeviktig for sporten vår. Men idrettspolitisk, spillpolitisk, hva er viktigst for Pokerforbundet nå? Vi ønsker jo å få en større legalisering av poker, altså få lov å spille mer utenom det NM vi har på norsk jord. Og da tenker vi både liksom å spille landbasert poker, men også komme inn liksom i å ha online poker da, som en del av den norske modellen, kan du si. Da. Så vi har bedt om et nytt møte med Kulturdepartementet, og håper vi kunne få spille inn våre tanker om hvor vi mener det bør være, da, fordi jeg ser ikke noen god grunn til at ikke man skal kunne spille poker regulert i Norge i større grad. Og regulert er et nøkkelord, ikke sant? Fordi det, men, altså, sånn som det er med NME, så kan jo myndighetene stille betingelsene, og det vil dere gi dem råd på, men det vil være regulert. Ja, selvfølgelig. Altså, vårt land har jo en politikk på spill som går på å beskytte de som har spillproblematikk, og det er viktig for oss også, men med en regulering med tapsgrenser og grenser mye man kan spille for og satse og så videre, så vil det være veldig, veldig forsvarlig for poker. Da. For poker er ikke blant de spillene som er verst for folk da. Vil dere da legge dere på, altså, når det gjelder sånne begrensninger, på en sånn norsk tippinglinje? Ja, definitivt. Ja, sånn at det var i samsvar med det? Ja. Ja, ok. Men er det mer vrient for dere etter regjeringsskiftet? Kanskje. For det er jo tradisjonelt sett vært litt mer liberal holdning til pengespill på høyre sida, men, ja. Men vi mener at det er fornuftig politikk for alle, da, og at det er egentlig grunnen til at ikke det har skjedd mer, er en sånn slags... at det henger litt igjen, at det liksom er skummelt og farlig, noe det forskning og alt viser at det ikke er. Da. Så vi, for oss er det viktig å på en måte få informert og få fram faktabasert kunnskap da, om vår sport. Da. Nå er det veldig tidlig på dagen i forhold til finalebordet. 1050 er blitt 8. Mm. Store navn som Tom Bedell, Kaggerud inn i finalen her. Men har du en dark horse i finalen? Dark horsen min var faktisk han som røyk på 9. plass. Ja, det er unge mannen fra Sogndal. Ja, jeg synes han hadde spilt veldig bra. Men det som er fantastisk med poker da, er at på en god dag så kan på en måte alle vinne. Vi ser at det er masse ferder som skal til å komme på finalebordet. Men har du pokerferdigheter i deg, så kan du på en god dag på en måte få fram det beste og komme langt. Så her er det anyone's game egentlig. Ganske åpent. Takk for praten, Sigurd Eskeland. Og du der hjemme, du kan også vinne nå i dag, bare ved å se på sendingen, for vi har et sånt veldig fint sånt pokersett her som vi har fått av arrangøren. Og daglig har vi hatt en sånn jettekonkurranse. Det er noen som skal svare på et spørsmål. Og hvis du gjetter hva de svarer, så kan en av de som svarer riktig få denne her. Og i dag så er det Heidi Rønneid som har fasit. Heidi Rønneid, sjakk Heidi, poker Heidi, stand-up Heidi. Du redder også duer. Det har du vært hos Lindmo og fortalt om. Så spørsmålet er til deg i vår Hva svarer Heidi-quiz. Hvilket dyr er verdens kuleste? Oi, verdens kuleste? Hvis dere vil være med og vinne det fine pokersettet her, hvis dere tror dere vet hvilket dyr Heidi synes er det kuleste dyret, så skal dere bruke Twitter, emneknag, 2 poker. Det spilles om 1,2 millioner i første premie. Også den pokalen, og folk har gravert navnet sitt på her, det er litt sånn Hall of Fame. Også et armbåndsur verdt 100 000 kroner, og ikke minst tøflene, Sverre. Og vil du forandre ditt tips om hvem som havner i tøflene? Jeg tror nok vi må akseptere at Kaggerud er favoritt. Det var han på vei inn på dette bordet. Det er han fortsatt. Vi har en Bedell som er i ferd med å melde seg på igjen. Vi hadde en Evensen på plass her som også er i ferd med å spille seg opp. Slik som de har spilt, så er det ikke noe som rokker ved den inngangen vi tok med oss da vi startet i dag. Forskjellen, det er at nå er Endre Sagstuen ute. Han var en av favorittene. Evensen er meldt på, men fortsatt, dette er Kaggerud som sitter litt i styringsmodus. Og vi har store forventninger til at det skal bli like underholdende videre. Stig og Kjetil. Ja, det tror jeg det er ingen tvil om, faktisk, for
Disse fem som nå sitter igjen har gitt oss veldig god underholdning både i går og innledningsvis i dag de to første timene. Nå vi da i gang med dagens tredje blindenivå. Alle fem sikret minst 22.080 euro. Dette jo det stadiet hvor du sikkert, hvor det sikkert for mange det der å miste da tre spillere fra finalebordet relativt raskt. Altså nå du oppe der hvor du, hvis du hadde blitt tilbudt premiepengene for femteplassen før du startet turneringen, så hadde du sagt ja, det går bra, jeg trenger ikke å spille. Og det en litt sånn god følelse. Da senker man skuldrene litt, man slipper å få den finalebords-min-cashen og plassen etter der igjen. Uten tvil så det jo sånn at de aller fleste hadde boka og takka for å få lov til å komme hit før turneringen begynte. Men nå vi nå en gang her da, at nå en femteplass, det jo det dårligste det mulig å få til herfra og ut. Jo, selvfølgelig. Altså, men du skal alltid karulere det. Altså, jeg sier jo ikke at de ikke ønsker å komme høyere opp på lista. Jeg bare sier at nå de sikret 200 000 norske kroner, og hvem ikke fornøyd med det? Men det jo litt det samme som vi har fått reaksjoner på tidligere når spillere har røket ut på for eksempel en tredjeplass, og for tredjeplassen her så får man med seg nesten en halv million, og så har jeg sagt at han eller hun sikkert veldig skuffet nå, og så eksploderer Twitter. Men nå skal vi se på hånda som kommer her, for det oppsvill fra Innersund, Bedell som har synt med S3S ut, og Evensen ser ned på to damer. Men da snakker vi om det sportslige og kontra det med pengene. Så det man går an å være skuffet selv om man har vunnet noen hundre tusen kroner også. Absolutt, men det jo som vi har vært inne på, det en skuffelse som går over forholdsvis fort når du går og henter premien din. Ja da. 3.550.000 fra Evensen. Det tilbake til Innersund nå etter at Kagru kastet i store blind. Det en fin situasjon for Evensen her, da, for i og med at det et oppspill og et syn, så det jo det vi kaller en god situasjon for å gjøre en skvis. Altså å høyne for å sette Innersund under press, fordi han har en spiller imellom å tenke på. Og Innersund syner her. Fortsatt Bedell bak. Akkurat nå det 9,6 millioner som ligger i midten. Bedell må vel på med i overkant av 2 millioner, 2,2 millioner eller noe sånt, for å spille om denne potten, så han får en fin pris. Har et suta S som vi ser, som betyr at han har mulighet til å få en hjerteflush, og når han har S på hånda, så vil han i så fall da ha den høyeste mulige hjerteflushen. Og sitter på knappen, så han har posisjon og får se hva de to andre gjør på floppen før han må ta et valg dersom han velger å spille videre. Gått og tappe chips. Åh. Jeg må la de store guttene slåss. I'm sorry for det. Og Bedell kaster. Åh, mamma mia. Nå får vi se floppa. Ja. Da blir det Evensen mot Innersund. Ikke like mange S igjen i kortstokken som dealeren har, som potensielt kan hjelpe i Innersund som det kunne ha vært, for der borte noen S her, så kommer det 4-4 konge i flopp. Et overkort til Evensen sitt par, det Evensen som snakker først. Innersund har jo spilt på en måte som ser veldig sterkt ut da. Han har jo åpnet potten selv, og i tillegg valgt å syne et trebett med en spiller bak. Raymond Evensen byr 2 millioner. Ser vi at Innersund han fikk ikke noe hjelp av de tre felleskorta i floppen. Så da jo spørsmålet om man skal bli litt kreativ og prøve å vinne potten på andre måter. Se på Innersund her. Dette har vi ikke sett før. Her har vi en god gammeldags stare down fra Innersund. I går så var han jo egentlig ikke så veldig opptatt av motspillerne da han spilte henne. Det var stort sett hans egne kort han konsentrerte seg om. Nå sitter han og studerer. Raymond Evensen prøver å plukke opp et eller annet, prøver å lese styrke eller svakhet og kommer fram til at det styrke og finner kastet. Superleis, to hjerter. Men jeg liker den tendensen fra Innersund, for dette her var som sagt noe han ikke, i hvert fall ikke som jeg la merke til, gjorde i går. Han satt og konsentrerte seg stort sett om seg selv, men det veldig lurt
og bruke litt tid på å studere motspillere når du spiller henne mot dem. Prøve å plukke opp noen tendenser, prøve å se om, ja, om det, det er et passivt kroppsspråk eller et aggressivt kroppsspråk. Viktig å følge med på alle detaljene rundt bordet. Der er det mye informasjon å hente hvis du vet hva du skal se etter. Som vi kanskje har et lite eksempel på med Innesjønner, som da spiller med et tørkle eller en bøff rundt halsen. Det er nok ikke fordi det er veldig trekkfullt I rommet. Det tipper jeg mer fordi at han vil dekke til halsen sin, sånn at hvis han får høy puls I en situasjon, så det ikke så lett for de andre å plukke opp på det. Oppfølgingsspørsmål. En bøff? Ja, vi kaller det I hvert fall det. Jeg vet ikke om det et ord som folk flest bruker, men ja. Bedell som ser ned på kongedames ut. Blinde på 300.000, 600.000 med 600.000 I ante. Blinde som gikk opp da de kom tilbake fra dagens første pause. Åpner til 1,3 millioner. Kagru I lilleblinden etter at Evensen kastet knappen. Går til 4,5 millioner. Kast tilbake til Bedell. Legger presset tilbake på Tom Axel Bedell her. Som har posisjon og en litt ålreit hånd, men kongedame en hånd som ofte kan være dominert hvis du får for mye motstand. Kan han klare det der, tror jeg? Alle de hendene som av det vi kaller premiumhender, da, med både S-par, kongepar, damepar, så kan du også ta med S-konge og S-dame. De det ikke noe gøy å spille mot hvis du har kongedame selv? Kan jeg ha flaks nok til å få en splitt på til, da, tror jeg. Her tipper jeg at Robert Kagru husker at den potten Tom Axel Bedell refererer til, angående det å ha splittpott, da hadde Bedell S-konge. Så hvis Kagru tenker litt den veien, så kan det hende at han ikke like bekymret for høyere par. Jeg så feig, altså. Det så evneveik. Det må ha esse på for å kunne syne der. Feig meldt. Veikt meldt. Robert Kagru tar setonger fra Tom Bedell, og vi tar en pause.
Robert Kaggerud som har limpet inn på Rande sin store blind her. Floppen 10, konge 4, Rande som har treff på tieren etter flopp. Kaggerud sitter der med knekthøy akkurat I øyeblikket. Tom Bedell som strekker litt på seg, hvis dere lurte på hva som ble veivet foran kamera her. Så fin ut den klokka der også. Ja. Det jo en veldig fin klokke til vinneren, og den nok muligens finere og dyrere enn klokkene på disse gutta sin arm. Turn en konge som parer bordet. Kaggerud sjekker. Rande nå med to par. Konger over tieren. Byr 1 million. Det ikke stort der for Kaggerud som kaster. Det må vi finne ut. Ja, Trond Rande med skjetonger, det en mann som skummel å spille mot. Det klart han også har jo hatt en fin tendens, og over der han startet I dag. Spiller på 21.250.000, og vel alle, bortsett fra Tom Axel Bedell, over der de startet dagen I dag. Så ser vi også at alle fem spillerne da, når Tom Axel Bedell, som minst, har 27 ganger storeblind, så sitter de veldig dypt, og her det masse muligheter til å manøvrere litt I pottene, så vi kan få mye interessante situasjoner fremover. Dette vil jo endre seg selvfølgelig da, etter hvert som blinder øker enda mer. Robert Kaggerud som har limpet inn på Rande sin store blinde her. Floppen 10, konge 4, Rande som har treff på tieren etter flopp. Kaggerud sitter der med knekthøy akkurat I øyeblikket. Tom Bedell som strekker litt på seg, hvis dere lurte på hva som ble veivet foran kamera her. Så fin ut den klokka der også. Ja. Det jo en veldig fin klokke til vinneren, og den nok muligens finere og dyrere enn klokkene på disse gutta sin arm. Turn en konge som parer bordet. Kaggerud sjekker. Rande nå med to par. Konger over tieren. Byr 1 million. Ikke stort der for Kaggerud som kaster. Det må vi finne ut. Ja, Trond Rande med skjetonger, det en mann som skummel å spille mot. Det klart han også har jo hatt en fin tendens, over der han startet I dag. Spiller på 21.250.000, og vel alle, bortsett fra Tom Axel Bedell, over der de startet dagen I dag. Så ser vi også at alle fem spillerne da, når Tom Axel Bedell, som minst, har 27 ganger storeblind, så sitter de veldig dypt, og her det masse muligheter til å manøvrere litt I pottene, så vi kan få mye interessante situasjoner fremover. Dette vil jo endre seg selvfølgelig da, etter hvert som blinder øker enda mer. Det ganske jevnt, synes jeg. Vi ser jo ofte på finalebord at det en spiller som stikker litt ifra, men det har vi ikke fått så langt. Nå har Bedell fått premiestigen. 30.000, og det euroer altså. Han har kanskje ikke sett på den før nå. Dette var første gang han så den, muligens. Det slettes ikke mulig. Tredje premie 50.000 euro. Andre premie 79.000. Første premie 127. Han tok ikke med desimalene der. De skal tipses til. Og taper da 110.000 kroner.
Så når jeg reiser, så bør dere kaste dere alle sammen. Kangaroo har åpnet med kongen I til 1,2 millioner. Innersund I Storeblind sitter og tenker med 7-5 suit. Og syner. Floppen dame 6-7. Innersund som treffer her. Sitter om med 7-par. Han som snakker først. Sjekker til Kagerø. Som sjekker bak. Kommer det konge på turn som treffer Kagerø. Nå han best med toppar. Ny sjekk fra Innersund. Tredje ruter I bordet. Kagerø som har ruten I også på hånda. Byr 1,7 millioner. Og ganske raskt så griper Innersund etter sjetonger. Og syner. Da har vi igjen en chip I pott her. Sekser som parer bordet. Dobbelt parret bord nå. Unnskyld, det det ikke. Det bare et par der. Det jo et litt kjedelig kort for begge to da. For hvis den andre spilleren hadde treff på sekseren, så var det en dårligere hånd enn det både Innersund og Kagerø har. Mens nå vil det være foran. Innersund sjekker. Kagerø kan nok nå sitte og tenke på om det muligens en dame I hånda til Innersund. Det vel mest sannsynlig det eller syver vel, vil jeg tro at Kagerø setter han på. Og spørsmålet da, hvilket av de to kortene det? Hvor mye kan jeg potensielt få betalt? Og samtidig... Det jo det der med at man kan jo aldri helt vite. Det jo spillere som tricky og sjekker veldig gode hender for å potensielt kunne check-race. Og da var det dette her med hva man skal velge. Man skal velge det sikre fremfor det usikre. Men jeg tror Kagerø skal gå for verdi her, og det gjør han også. Det 3,6 millioner. Innersund gjør som I stad, titter på motspilleren sin og studerer litt. Jeg har nok veldig lyst til å syne her. Vi vet jo at hvis han gjør det, så taper han enda mer. Han vet jo at Kagerø spiller opp veldig mye hender fra knappen når det kastet han, så det slettes ikke sikkert at Kagerø har treff her. Det jo lite sånn ekstra insentiv det der å ta en tre ganger tidligere Norgesmester I en bløff på finalebord I main event. Eller det kanskje bare jeg som ville synes det var stas, men... Jeg holder med deg der, altså. Behøver ikke være Norgesmester, hva jeg synes det skal være gøy. Der kommer syne! Og Kagerø oppe på over 30 millioner. Innersund ned på 17,6. 3,6. Ai, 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 ai.
Og Robert Kaggerud tilbake I førersetet. Han har mest jetonger av de fem vi har igjen med 30 millioner 925 000. Det 52 ganger Storeblind akkurat nå. 29% av alle jetongene som I spill. Ja, når denne mannen her får mer jetonger, så blir det jo ikke akkurat enklere for alle de andre å komme seg til toppen I denne turneringen. Det litt tørn. Dame. Hæ? Dame. Nei da. Han hadde konge, men dårligere I kikker. Nei. Han hadde vist ikke toppen. Raymond Evensen med 10-3. Han kaster. Kaggerud får muligheten igjen her nå. Men slipper 9-4. Rande på knappen. Konge knekt. Og kjenner Rande rett, så skal han åpne nå. Jeg synes jeg begynner å kjenne Rande ganske godt etter alle de timene vi har hatt ham på TV-bord, da både I går og I dag. En veldig god figur og har ikke gjort noe særlig feilsteg så langt. Please give me some aces. Please, please, please. Åpner til 1.250.000. Innersund har kastet Lineblind, og det Bedell I Storblind som ser ned på 7-3 ut. Vi har jo snakket om det, at alle suta hender skal forsvares I Storoblind, men jeg vet ikke om det fortsatt gjelder når ICM og alt dette her spiller inn når du dypt på et finalebord, når det mer å ta hensyn til med premiepenger og slikt. Det blir noen forskjeller, men samtidig, så vi har jo sett det også I går, at Bedell, han har ikke egentlig for vane å forsvare Storoblind, og her gjør han heller ikke det han trebetter. Men det noe som vi også ikke har sett så mye til fra Bedell tidligere I turneringen. Annen dynamikk, og Bedell jo klar over at Rande god nok til å ha fått med seg akkurat det at trebettfrekvensen til Bedell ganske lav. Det tror jeg, og han kan også ha fått med seg at Rande har valgt å spille ganske forsiktig, noe han også gjør her. Han kaster til trebett, så veltimet fra Tom Bedell. Dette jo noe som vi jo nesten tror de fleste spillerne får litt oppdateringer på I pausene, hvordan de andre har spilt og sånn, og da kan det være voldsomt effektivt for Rande for eksempel da, å gire om og endre spillestil når de andre begynner å tilpasse seg til slik han har spilt. Det gjelder jo alle selvfølgelig. Helt klart. Og Han har jo både Innersund gjort det en gang, Bedell har gjort det en gang, altså lagt inn et trebett etter oppspill og fått umiddelbart kast. Kan det tenkes at Rande, som da har de to rett til venstre, omstiller seg litt I stedet for å åpne knappen, så velger han å limpe den I stedet for å kunne syne en race? Ja, absolutt. Da vil han gjøre det både med slike hender som han hadde nå, kongeknekt, og også mikset inn med kanskje de aller, aller beste hendene. Det jo risikoer forbundet med alt, så det blir litt sånn du må veie opp risk-reward. Ja, så har han jo også den fordelen at om man skulle plukke opp en skikkelig, skikkelig god hånd og spille opp, så da vil han jo håpe på en trebett tilbake. Ja, som for eksempel denne hånda som Evensen ser ned på I Storeblinden etter at Kaggerud åpnet S5, Nok en gang så plukker han av pocket damer. Og her kommer trebettet til 2,7 millioner. Det som jeg var inne på litt tidligere, at det å trebette fra Storeblind ikke noe vi ser så alt for ofte, så derfor får du gjerne kredit for å ha en veldig god hånd, slik som Evensen har. Det også tror jeg var noe Tom Bedell tenkte på når han gjorde det samme I forrige hånd.
er en av de bidragende årsakene til at altså det vil jo bli trebettet fra store blind, altså mot aktive spillere som åpner fra sen posisjon og sånne ting. Men en annen ting er jo, som du var inne på tidligere, det at du vet at du ikke får med deg flere spillere enn den ene. Du er den siste som snakker. Og da er det litt større insentiv til bare å syne og manøvrere etter flopp. Og her kommer floppen 3-9 knekt. Evensen med overparret, fortsatt best. To ruter der for Kaggerud som har ruteresse på hånda. Evensen snakker først. Kaggerud som da synte trebettet til Evensen. Det betyr at det ligger 6,3 millioner i myten. Evensen skal by snart 2 millioner, 1 million 950 000. Tredels spotbud. Bitte litt grann under for flisespikkerne der hjemme. Sånne som meg? Ja. Hadde jeg vært bedre i matte, så hadde jeg påpekt det. Men jeg kan heller driste meg til å tippe at jeg tror Robert Kaggerud ender opp med å slippe den hånda her. Og det fikk du rett i. Raimond Evensen oppe på 22,4 millioner. Vi straks tilbake.